med sånn kosthold og sånt. Nå er det så mye til reiser og representasjon hele tiden. Det er jo mye sånn, mye bagetter. Hva har jeg spist i dag? En god morgen yoghurt og en vasaknekkebrød, tror jeg. Ja, ikke kvikklunch i dag, og et eple. Men jeg kjenner liksom ikke på sulten gjennom dagen da. Så det de passer på at jeg liksom spiser. Det er ikke noe kostholdsfokus blant statsrådene? Nei, det er dårlig. Men altså, får vi, det er ikke så mye sånn gøy møtemat og sånn. Det er noe som tror vi får veldig mye kaker og... Ja, men det er en gang i ny og ned liksom. Det er litt sånn grått og trist for helt ærlig. Det er ikke så mye sånn gøy. Ja, vi var jo i Tyskland nå i 2 dager. Fikk vi noe gøy å spise der til lunsj? Ja, i går spiste vi schnitzel med pommes frites til lunsj. Rett før vi skulle inn i møte med han visekansleren. Ja. Sånn, det blir man helt sånn der daff, men det gikk bra det da. Vi begynner bare rett på, tenker jeg. Ja, sitter du bra, eller sånn stolen med passøyd og sånt? Ja, helt supert. Hadde jeg visst det, så skulle jeg jo laget et eller annet jævlig bra mat. Ja, det hadde vært stas. Jeg er bare imponert. Ja. Og sånn, her er en helt bra... Ja, er du sånn som driver å lage mat, eller? Ja, jeg er en sånn en. Ja, ja, kult. Jeg er en sånn en... Ja, jeg lager jo mat for ungene. Ja. Så jeg vil jo at de skal spise sunt. Ja. Så da er det sånn... Men de tingene jeg liker best, sånn... oksal og suppe, eller en høyre gryte for eksempel, det glir ikke ned. Gjør ikke det? Som en pizza eller pasta, tror du det? Nei, men det er, er det det, egentlig? Tenk, vi hadde begynt å prate med her nå. Er du Daft Punk-fan, eller, siden du har det? Ja, jeg er det. Altså, ja, det er egentlig tilfeldig, altså, jeg begynte med den Prodigy-plakaten bak der. Ja, de husker jeg godt, jeg husker den. Ja, husker jeg, hvilken årgang er du igjen? 86. 86, ja. Ja, så du fikk med deg liksom siste verset. Ja, så følte jeg var litt for ung for de der, fordi som de var, hadde sin høyde da jeg var tenåring, midt av tenårene. Ja, når er du født da? 82. Ja, jeg er nesten samme da, ja. Så det fikk meg liksom siste verset. Nei, jeg gikk på Tåsen på barneskole, så var Prodigy det. Men det var også fordi at storebroren til en kompis i klassen var veldig fan, så jeg fikk litt gjennom det. Ja, så du er musikkinteressert, altså? Ja, delvis i hvert fall. Delvis? Ja. Ja, du skulle bare name drop og imponere litt med Daft Punk og... Nei. Du liker Daft Punk? Ja. Jeg kjøper plater fra Daft Punk og sånn, så... Ja. Du har fått med at de har gått fra hverandre. Yeah, I know. Jeg har sett når han ene sprenger i fyllet. Ja, du så det der. Samboeren min hun er også veldig fan av Daft Punk, så hun har sånn håp om at de kanskje skal komme sammen igjen. Ja. Så da har jeg lovet at uansett hvor det er, så må vi dra på konsert, men jeg har min tvil. Du vet jo at du var ute og hang litt med Håkon og Mette Marit nå i Berlin. Ja. Det høres ut som du hadde vært på en sånn klubbing-tur. Ja, det var veldig klubbing. Kanskje var det også? Kanskje ikke det? Det var meget seriøst og ordentlig, skal jeg si det. Ja, var det det? Ja. Ikke noe ut på det der. Hva heter det her sinnssyke sted i Berlin igjen, hvor ingen kommer inn? Nei, jeg vet ikke, men vi var ikke der, kan jeg si det. Vi var på, det var... Bergheim? Ja. Det er sånn, Elon Musk kom jo ikke inn der en gang. Han sto bare sånn, vet dere ikke hvem jeg er? Nei, faen, du kommer ikke inn. Nei. Så det er sånn, de plukker bare ut helt selektivt random, den som kom inn der. Yes. Så hadde du vært der, så hadde jeg men sett det på. Men vet du, Mare, det er jo veldig, og det er begge to da, i Berlin og sånt overalt, de er jo sånn superpopulære der, så kanskje det hadde gått, jeg vet ikke. Ja, de blir, for kronprinsparet... Tyskerne elsker dem, liksom. Ja, men alle kjenner dem igjen, ikke sant? Ja. Uansett hvor de er i Europa. Sladder på, sånn at de har holdt på i 25, hvor lenge er det nå? 20 år. Et eller annet med dem, så jeg tror de er superkjendiser der. Jeg vet jo at Håkon liker veldig godt Daft Punk da. Ja, han også, det visste jeg ikke. Ja, han liker funk og disco og housemusikk og sånt. Ja. Hey, inside hele veien. Jeg mistenker at jeg tror ikke han ble igjen på hotellrommet der, altså. Jeg dro ut. Ja, han var sånn halssjuk da, stakkars. Jeg vet ikke, jeg tror kanskje han tok litt med ro, men... Jeg er bare sånn spill for galleriet. Jeg er sikker på, jeg tenkte jo sånn tv-serie det en gang, at de har sånn Mission Impossible-masker, disse royale. Ja. De tar på seg sånn at de kan dra ut og henge med vanlige mennesker. Ja. Altså det som tenkte deg, de har jo kanskje tenkt å være vanlig. De trenger det kanskje? Ja, men tenk å være vanlig for en dag. Du har jo, når du har vokst opp, og alle vet hvem du er, så er det sånn, hvordan ville det vært å være anonym bare en dag da, en kveld? Ja. Det er jo en fiffig tanke. Ja, for Guds skyld. Nei, men med Berlin, det var bra. Altså, vil du si kort hva du gjorde der nede, eller? Det var jo et storfint besøk, dette her. Ja, det var offisielt besøk. Og det var næringslivsdelegasjon i München, det var mest som forsvarssamarbeid, og så var det Hamburg på grønn omstilling, og det samme i Berlin. Ja, Hamburg var vel også maritim samarbeid. Mm. Og så var det møte med kansler, og visekansler, og romkoordinator, og litt sånn der forskjellig. Så det er liksom å selge Norge da, markedsføre Norge, og vise hva vi har å by på. Vi har jo industripartnerskap, vi har inngått med Tyskland, som er veldig viktig for oss, for det er den største økonomien i Europa. Så det handler om å bygge relasjoner der, og forberede grunnen for at næringslivet kan inngå kommersielle kontrakter. Men hvordan fungerer disse møtene? Hvordan spiller det? Altså, hva er din rolle? Hva forbereder du? Hva gjør du? Altså, hvordan funker dette? Ja, det varierer litt. Da. Vi har litt ulikt program. Innovasjon Norge har ansvar for businessdelegasjon.
Og der deltar jo ofte vi, og med på scenen, og snakker med folk og sånn, og hender vi innspill til programmet i forkant, og så er det jo politiske møter først og fremst, bilateralt som vi tar oss av da. Men nå møtte jo også kronprinsparet både presidenten og forbundskansleren, så da er liksom vi med som sånn støtte hvis det er spørsmål som regjeringen bør svare på. Kronprinsparet holder seg borte fra liksom politiske spørsmål, men veldig, veldig, veldig dyktig å representere Norge. Og så kan liksom utenriksministeren og jeg smette inn hvis det er mer sånn konkrete saker vi holder på med. Da. Men var tyskerne fornøyde med også? Ja. Det gjør det? Ja. Ja, de sier det, de sier det jo utad også at vi er en veldig viktig partner for dem i omstillingen. Men hva er det vi er så viktige for dem for da? Nå er vi den største leverandøren av gass. Tror vi dekker 40% av gassforbruket deres. 40%? Ja. Og så er det den viktigste handelspartneren, så vi har både vesentlig import og eksport. Og så er det jo stor grad av utveksling, alt fra liksom, turisme, utdanning, kultur, musikk, litteratur og veldig mye sånn, nære kulturelle bånd. Og så er det jo ikke minst på det vi skal gjøre fremover, da. Altså de grønne nye industriene, karbonfangstlagring, hydrogenprosjekter, havvind, hvor de ser til Norge for teknologi og kompetanse, rett og slett. Men er det ikke litt sånn, tyskere synes det er ganske umusikalt når vi på den ene siden gønner på med olje og gass, og så sier vi også i andre diskusjoner, så, nå skal vi kanskje stenge en kranen og kanskje redusere og ikke lete etter mer olje og gass i fremtiden. Altså for tyskerne vil vi jo ikke, sånn sikkerhetspolitisk også for Norge, så er det jo veldig interessant om skal vi slutte med olje og gass på grunn av liksom, miljøaspektet, eller skal vi fortsette å gjøre det både for å liksom, tjene penger og liksom, at Tyskland har rygg i mål? Ja, det er godt poeng. Det er det siste da, og dessuten så er det jo også klimapolitikk i det, fordi at når norsk naturgass bidrar til å erstatte kull på kontinentet, så tar det jo ned utslippene det også. Ja. Ikke like mye som å gå over til fornybart å gjøre, men det er vesentlig lavere klimagassutslipp knyttet til gass enn kull. Så vi må liksom ha flere tanker i huet samtidig, da, og tyskerne er veldig på at vi trenger gass fra dere noen år til. Ja. Og så er de også veldig opptatt av hvordan vi kan bidra til omstillingen over tid. Så når vi nå sitter og diskuterer hydrogenprosjekter sammen, for eksempel, og også blått hydrogen, som er å konvertere naturgassen til utslippsfritt hydrogen, som kan brukes for å dekarbonisere tungindustri, langtransport, skipsfart, og så videre og så videre. Fly, møtte med Airbus, for eksempel, som sier at fra 2035 skal de ha utslippsfrie fly som flyr på hydrogen. Passasjerfly? Ja, 100 pax. Hva er det for noe? 1000 nautiske mil, tror jeg, med rekkevidde. Det vil si at de klarer, liksom, ikke interkontinentalt, da, men de klarer mellom storbyene i Europa. Og det er ikke lenge til, da, under 10 år til. Så ja. Da diskuterer vi det. Hvordan kan Norge eventuelt være liksom leverandør av sånn type teknologi? Vi får kanskje opp noe kjernekraft i 10 år. Ja, vi får se. Det er et annet tema. Ja, det er et annet tema. Ja. Så er regjeringen lei av å snakke om kjernekraft? Nei. Nei, da, jeg er åpen og nysgjerrig, og det er regjeringen også. Vi har sagt at vi kan se på ny kunnskap om det, men det har jo noen sånne åpenbare utfordringer med kjernekraft også. Da. Selv disse mindre nye enhetene er fryktelig kostbart. Så mange er redde for havvind ikke er lønnsomt, men kjernekraft er ikke lønnsomt. Og så er det selvfølgelig lagrings- og avfallsproblematikken. Da. Vi har 2-3 reaktorer i Norge vi har hatt siden 50-tallet, og nå skal vi bruke 50 år og et par og 20 milliarder, tror jeg, på å rydde opp der. Men, har jo liksom noen kostnader av det, da. Men norsk kjernekraft og sånn, Johnny Hestheim og sånt, de har jo skal vi si, debunket av alle de spørsmålene der veldig mange ganger, da. Ja, de mener de har det. Og, ja, du er ikke enig i argumentasjonen? Nei, jeg sier åpen for kunnskap om det. For Guds skyld, vi må selvfølgelig lytte til det, og vi må også lytte til energimyndighetene våre på det. Og det har noen oppsider, og så har det noen nedsider, og det er blant annet kostnadsnivå og lagringsproblematikken. Altså, hva gjør man med avfallet? Men hvis de private stiller risikokapital her og investerer i det, er det første argumentet der liksom? Faller ikke det bort da? Det er jo gjerne sånn at i neste runde så vil en jo be om statlig risikoavlastning da, og hvem tar kostnaden for oppryddingen. Nå er det jo statsbudsjettet som skal finansiere oppryddingen etter de reaktorene som har vært i drift i Norge, så det er jo skattebetalerne da, som må stille penger til rådighet. Så det får en jo se på, men planen vår er jo først og fremst en storstilt utbygging av fornybar energi gjennom havvind, oppgradering av vannkraftverk, utbygging av sol, energieffektivisering, vind på land, der hvor det er folkelig tilslutning til det. Og så får en jo se om det også kommer nye spennende energiformer. Men jeg er teknologioptimist, så hvis noen kan overbevise om at det er fremtiden, så må vi selvfølgelig se på det. Ja,
Dette her, altså, jeg hører at det her går veldig på autopilot. Dette her, dette her har du snakket om mange ganger før. Men det ikke så mye om kjernekraft, faktisk. Ikke? Nei, men, nei, det, er ja, men det er litt kult, det er litt interessant, fordi, for det er ikke så lenge siden det var liksom helt off å diskutere. Ja, det er sant. Jeg føler liksom det er de siste par årene, kanskje, det har blitt tema. Men er det, det må være bannet i kjerke å dra til Tyskland og si sånn, hei, kanskje dere skal fyre opp de her kjernekraftene. Nei, men det sier vi ikke da. Vi sier vi er reliable partner på levering av gass. Og så har de jo veldig ambisiøse planer om å bygge ut fornybar energi, også der har vi den, og andre ting. Og så snakker vi jo om muligheten for samarbeid om blått hydrogen og karbonfangst og lagring, som også kan bringe store inntekter til Norge da. Men hadde vi sittet på puben nå, og så sånn, hva er det tyskerne stengte denne greien her? Altså, sånn, for det var panikken fra Fukushima og hele den biten der. Ja. Så det, sånn, det var jo tidenes dårligste timing, og det er kanskje en legacy for Merkel som ikke kanskje smykker hennes ettermeld sånn kjempebra. Det er jo flere som var med på den beslutningen, og så hadde gjort noen lønnsomhetsbetraktninger der, og de husker på at før krigen i Ukraina brøt ut, så var det jo billigere enkelte steder på kontinentet, også i Tyskland, å bygge ut solkraft og vindkraft, enn det var å holde i livet gamle kullkraftverk som var fullt ut avskrevet, og kullkraft er den billigste, simpleste formen for fossil energi. Mm. Så når markedet finner ut at det er mye mer lønnsomt å investere i fornybar energi enn annen type energiproduksjon, så gjør jo markedet selvfølgelig det som er smart. Mm. Så det hadde nok vært et tidsspørsmål uansett, men det er klart det var en uheldig timing når alt skjedde samtidig. Ja. Først og fremst krigen i Ukraina da, og Russlands også krigføring mot Europa når det kommer til energi. Ja. Skulle du egentlig, synes du kunne vært like gøy å være olje- og energiminister, eller? Nei, men vi jobber jo veldig tett sammen da, både olje- og energiministeren, klimaministeren, utenriksministeren, jeg. Vi prøver jo å se sammenhengen mellom næringspolitikk, klimapolitikk, energipolitikk, handelspolitikk, alt henger sammen med alt, som Gro sa, og det er veldig sant nå. Når vi møter motparten ute, så er de ikke så opptatt av hvilken minister de møter, de er mer opptatt av hva er det Norge står for, og hva er det Norge kan tilby, og så er vi veldig opptatt av hvilke, hvordan kan vi bringe milliarder til Norge og til norske bedrifter. Hvor mye husker du fra Groa? For du er jo 68 år i gang. Nei, jeg husker godt om hun var statsminister da jeg var liten. Hun var jo statsminister som hele barndommen, så da hun gikk av, så da må jeg ha vært 10 år eller noe da. Det var sånn, kan Gro gå av? Det var jo et spørsmål. Ja, tenk deg når de lager makt av sesong 8, så kanskje er du med der. Nei, jeg tror ikke det. Tror ikke det? Ser du på makt da? Hæ? Jeg har faktisk ikke begynt å se på denne. Nei? Altså, dette er jo min, skal vi si, blindsone da, men du kommer til norske dramaserier. Jeg sitter jævlig langt inne og setter de på oss norske filmer også. Altså, det, men det er bare... Men jeg lurer på, er du da litt sånn som jeg var før, litt sånn fordomsfull? Vi er født på 80-tallet begge to. Ja, nettopp. Svarer jeg. Men du vet det har skjedd en kvalitetsheving siden vi var små? Jeg håper det. Ja, det har det. Det er altså det jeg lover deg, det har det. Ja, det har det. Det har jeg absolutt. Det er bare sånn, det, nå skal det sånn sies at jeg ser fryktelig på TV og film. Det høres som en jordig greie at man har så mye annet å drive med. Men jeg ser veldig lite på drama nå. Det er sånn, jeg føler det har gått sånn inflasjon i spesielt dramaserier. Ja. Etter liksom den her Sopranos, Breaking Bad eran. Så er det sånn at det har blitt laget så jævlig mye. Ja. Og det er sånn der, jeg tror det har gått litt utover kvaliteten da. Men, det er norske ting, jeg har sett norske serier som jeg synes er bra, men jeg tror ikke jeg har sett noe som er fantastisk enda. Nei, du får prøve makten da, se om du liker den. Altså, jeg er litt sånn ambivalent, det er jo morsomt, det er fantastiske skuespillerprestasjoner da, hun som spiller Gro er jo bare helt rå, det er veldig, veldig morsomt. Men det er litt sånn forutsigbart også, så jeg vet ikke, jeg må se litt flere episoder før jeg bestemmer meg endelig, tror jeg. Men jeg ser veldig lite på serier og TV også. Det er kanskje ikke en serie man ser to ganger, eller? Nei, det gjenstår å se. Men hva med finansministeren? Du henger litt med olje- og energiministeren, men det er jo kort vei fra næringsbiten til finansbiten også da. Ja, veldig mye av næringspolitikken avgjøres jo selvfølgelig av finanspolitikken. Ja. Skatter og avgifter og hva vi skal bruke penger på, hvordan vi skal fremme verdiskapingen i samfunnet, så absolutt. Hvor er det, liksom, hvor er det ting overlapper der av sånn finansminister, næringsminister? Bare sånn, oi, var dette ditt? Nei, er det mitt på? Skal jeg ta det? Nei, ta det du. Ja, men det er et godt spørsmål. Det er litt sånn av og til, altså... Jeg møter jo veldig mange bedrifter og har ansvar for næringspolitikken, og bedriftene er jo for eksempel opptatt av skatte- og avgiftspolitikken, og den ligger jo til Finansdepartementet. En del av rammebetingelsene, ordninger og støtteordninger, når det er snakk om det og sånt, er jo gjerne ordninger Næringsdepartementet forvalter. Men vi er jo like fullt avhengig av å få gjennomslag da, i regjering for de satsingene som skal gjennomføres, og finansministeren har jo liksom en hånd over alt. Ja. Så det er som man lærer seg i regjering da, at finansministeren er litt sånn sjef, og så må alle vi fagstatsrådene liksom komme og be pent da, om
støtte til gode prosjekter, og så det finansministeren som prøver å ivareta helheten. Og det litt mer krevende nå, må jeg si, enn det var for noen år siden, fordi den økonomiske situasjonen annerledes. Norge har mye kapital, men vi kjemper mot inflasjonen, så vi må være forsiktige med oljepengebruken, og det betyr liksom at vi må prioritere tøffere da. Ja. Enn under pandemien, da var det jo friflytt. Ja, da var det jo virkelig bare å gønne på. Ja, det var å gønne på, og det ble gjort til gangs også. Det er jo litt av grunnen til at vi også har havnet i inflasjon da. Nå er jo det en skjebne vi deler med alle vestlige land, men det var nok litt overstimulans av norsk økonomi de to årene der. Ja, men jeg tror ikke Norge er det eneste landet der også, men det er jo det der med lave renter, pengetrykking. Ja. Sånn, hvis du går på finansperspektivet, synes ikke du den sånn enorme pengetrykking bare i Vesten er veldig problematisk? Det er ekstremt inflasjonsdrivende. Ja, og det er jo liksom, er krevende, vet du, fordi at folk er jo vant til nå at vi har stabil kjøpekraftsøkning, og at rentene er lave, og det er jevn vekst, og ting går bra, og så plutselig så liksom slår den verste inflasjonen siden jappetida innover oss. For første gang på veldig mange år så opplever vi at rentene stiger, og nå begynner det faktisk å bite litt, og det er mye som tyder på at vi begynner å nærme oss rentetoppen, men vi er der ikke enda, vi får se. Det fikk vi ny inflasjonstall nå som viser at det er litt på vei opp igjen også. Så vi er absolutt ikke over igjennom dette, og det er selvfølgelig krevende for folk og krevende for bedrifter, og det er krevende for politikere også, for vi kan liksom ikke vedta bort inflasjonen. Nei, det vi vet er at hvis vi ikke styrer trygt og ordentlig, og strammer inn når det er noe behov for det, og har en ansvarlig økonomisk politikk, så kan det som skjedde på 80-tallet gjenta seg, og da kom vi altså inn i en lønns- og prisspiral som det tok nesten i 10 år å komme seg ut, og vi hadde rentet opp i 16-18%, og det vil vi jo for Guds skyld unngå nå da. Ja, det tror jeg de fleste vil. Bortsett fra hvis du har nedbetalt hus og masse penger på bok, så er det jo jævlig deilig med høye renter da. Ja, begrenset avkastning på det også da. Det er litt sånn som eiendomsmeglere snakker om, liksom det er en dupp i markedet, så akkurat sånn der, ja, vi ser kanskje slutten på inflasjonsbølgen nå, det er jo ren gjetning også, altså man, det er jo det å håpe på, men det er, liksom, det er jo det som er som økonomigjetning, at det aldri blir arrestert når du tar feil nesten. Nei, det er jo ikke eksakt vitenskap heller da, og det var jo interessant da vi overtok høsten 2021, så lå det vel inne anslag i statsbudsjettet for neste år, fra den forrige regjeringen, en kostnadsvekst som ble en tredjedel av det vi endte opp med. Mm. Og det var jo ikke fordi at den forrige regjeringen hadde noe dårligere økonomer enn det vi har, for det er jo de samme veldig flinke folkene, men det er bare at verden endrer seg, og det er veldig vanskelig å forutse. Vi har noen indikatorer da. Vi ser jo for eksempel på inflasjonen, utviklingen av inflasjon, vi ser hva som skjer hos handelspartnerne våre. Det er mulig å gjøre anslag også for norsk økonomi, og noen ganger treffer de veldig godt, og andre ganger treffer de ikke fullt så godt. Så jeg tror i sum det er grunn til optimisme, det er mye som tyder på nå at vi nærmer oss inflasjonstoppen. Vi har jo hatt 3 måneder nå med nedgang i inflasjonen, liten oppgang nå, men i stort så er den jo på vei ned, og vi har også klart å holde inflasjonen lavere i Norge enn EU-gjennomsnittet gjennom stort sett hele denne perioden, og det er mye som tyder på at det fortsetter, men det er ikke noen garanti enda. Så hvis man nå åpner kranene og begynner å sløse og sier at nå er det ikke så farlig med en litt stram finanspolitikk, så kan sentralbanken svare med å fortsette å sette opp rentene, og det er jo det vi forsøker å unngå da. Jeg får sånn feeling at du er den mest optimistiske i regjeringen. Nei, det er jo mange optimistiske da, men jeg er født optimist. Ja, det merker jeg. Ja, men det er alltid masse problemer i verden, og i livet for så vidt til tider, og i politikken, og i næringslivet alt, men altså, er glasset halvfullt eller er det halvtomt? Vi får ta det vi har, og så får vi forsøke å finne en vei fram og bygge på det vi faktisk har. Jeg tror det å grave seg ned i alle problemene og si at alt er vondt og vanskelig, det kommer ikke noe med det hele, vet du. Men hva er det som stresser deg da? Hva er det som setter deg og din optimisme litt sånn, oi faen nå? Altså, ikke sant? For eksempel, du er jo alltid nesten godt humør i mediene. Du har godt humør her, vært en lang dag, vært på reise, liksom. du smiter. Ja, men nå har jeg gledet meg litt å komme til deg. Ja, det er veldig hyggelig. Ja, men det er sant, det er sikkert for hyggelig, jeg mener det, og da blir man jo glad. Ja. Nei, hva stresser meg? Å ikke få gjennomført ting som jeg er opptatt av å gjennomføre, altså hvis ting drar ut i tid, og det blir for mye omveier, og liksom motstand mot ting som jeg mener er veldig rett at en skal gjøre. For eksempel? Ja, det kan være politikken, en sak som jeg mener er no-brainer, som vi bare må få gjennomført. Mm. Og så tar veldig lang tid, det blir mye frem og tilbake, og motforestillinger som er ikke alltid like godt begrunnet, så kan jeg bli litt frustrert også fordi at jeg har en veldig utålmodighet i meg. Og du vet, jeg er jo ikke karrierepolitiker, jeg kom fra næringslivet, har vært næringslivsleder i 10 år, og vant til at det er veldig raskt mellom beslutninger til gjennomføring, og at det er høyt tempo. Ja. Så det er en av de tingene jeg har fått lære meg som næringsminister, da, at ting tar mer tid, og det sliter jeg fortsatt litt med etter 2 år,
og skjønne av og til at det må liksom være prosesser, og det er litt omstendelig av og til, så det kan stresse meg litt opp. Og en annen ting som kan stresse meg litt opp, er også hvis det er generelt negativitet i rommet, eller liksom mye sånn pessimisme og fokusere på alt det som er vondt og vanskelig, i stedet for å fokusere på mulighetene, det er jeg ukomfortabel med. Du vet, det er ekstremt lett å ha motforestillinger mot ting, ekstremt lett å fortelle alt som kan gå gærent, men hvis vi lar det styre for mye, så risikerer vi at vi stopper all utvikling, for du kan vel alltid kunne finne motforestillinger mot ting, men av og til så må vi faktisk også ta noen beslutninger, for det at det å ikke ta en beslutning er også en beslutning. Blir det for mye av negativitet, så blir jeg litt stresset. Så du er ganske immun mot journalister, da, høres ut som. Nei, ja, det er en del av jobben, det er hyggelig, det er hyggelig, hyggelig del av jobben. Ja, men du får liksom favoritter der, og jeg, jo sånn, altså, fått, jeg ser jo ikke på meg selv som en journalist i hele tatt, jeg sitter jo bare her og gjør min ting, så jeg føler jeg så helt utenfor den boblen der selv. Da. Men jeg merker når journalister tar kontakt med meg, altså der, jeg trenger klok erfaring til å være trygg på journalisten og vite litt hvem personen er, og at de faktisk er oppriktig interessert i det de skal skrive om eller finne ut av. For det er så utrolig ofte at det motsatte seg at de bare skal levere dagsverk eller pirke i noe, eller snakke med deg i 1 time og 55 minutter, og så i 5 siste minuttene skal de ha en liten soundbite som de kan bruke på lufteren. Sånn. Det synes jeg, det er jo den evige spørsmålet som er som det moderne politiker-mediaspørsmålet, synes jeg, som vi har snakket masse om ganger i podcasten her også. Hvorfor er politikere blitt så kjedelige? Hvorfor snakker de sånn som de gjør? Hvorfor alt er så føles så innøvd? Og så er det jo mediene som da, journalisten som er med på egentlig bare gjøre politikerne til aspeløv, for liksom typ, de vil bare ha 10 sekunder, så de kan ta ut av gjerne en kontekst, og da blir politikerne, de må bare gardere seg og bli kjedelige da. Så det er, sånn, det er jo litt den vanlige, kjenner du det samme der, at liksom, typ, det er noen journalister du bare sånn, ok, der stoler jeg på, du får det. Ja, delvis, men jeg vil si at journalister generelt er jo pålitelige, ærlige, hardtarbeidende folk som alle andre, og jeg har et veldig godt samarbeid med alle redaksjonene og alle journalistene, og de stiller av og til. Alle sammen? Ingen? Ja, jeg vil si egentlig stort sett, men de stiller jo veldig kritiske, ubehagelige spørsmål av og til, da, men det er jo pokker meg jobben deres også, så det får vi bare tåle som politikere. Men jeg vil lure på, for du har jo vært i kringkastingen en del år, og liksom jobbet på innsida i journalistikken, tror du har den aversjonen eller liksom kritiske holdningen litt fordi du har vært på den nei, siden, eller? Nei, jeg har aldri vært en ordentlig journalist. Nei, du har jobbet blant dem da. Ja, jeg har det, men ikke blant nyhetsjournalistene. Det er vel mer sånn, det er veldig sett fra utsiden. Altså hvordan de også, hvordan sånn, nyheten er skrudd sammen, som på en måte er til det ekstreme og litt sånn usmakelig, synes jeg. Hvor mye underholdning der versus opplysning. Mm. Og at nyheter i stor grad burde vært fylt med masse gode signaler, ikke så mye støy. Og det er liksom ofte at sånn støy for å fylle nyhetssendinger, sånn er, det synes jeg er en stor turn-off sett fra sånn medieståsted. Da. Ja, det er jo interessant da, fordi at hvis utviklingen går i retning av mer underholdning og mindre kritisk journalistikk, også fordi at redaksjonene får mindre ressurser til å drive kritisk journalistikk, og mer blir klikkdrevet, så er det jo potensielt en demokratisk utfordring også da. Ja, det er det. Over tid, men jeg synes en annen utfordring som du tar opp, og for helt ærlig med deg, jeg hører jo det fra ganske mange folk også, det at politikere snakker for lite tydelig, det er for lite ja-nei-svar, ja. For mye rundt grøten og sånn, og det er jo sikkert det er feil også, og så tror noen at det er liksom fordi det er innøvd, eller fordi vi har masse kommunikasjonsrådgivere som sier slik eller så. Jeg tror ikke vi kan skylle på dem, altså. Jeg lurer på om det er på en måte at politikken og den politiske diskursen har blitt litt sånn, og de som kan gjøre noe med det er jo vi politikere da. Og jeg mener vi må gjøre det, fordi at hvis folk opplever at de ikke får svar, eller det er ullent, eller man tar for mye forbehold og skjønner det ikke sånn, så tror jeg bare det gjør folk mindre interessert i politikk, og kanskje til og med også gi litt sånn avmaktsfølelse, så ja, vi må ta det på alvor. Men du har jo med deg et litt entourage her også, 2 stykker. Ja da. Var det de, hva slags rolle er det de har da? Ja, nå har jeg med meg Bano, da, min gode politiske rådgiver og redning i livet, som er med meg egentlig nesten døgnet rundt og passer på tid og ja, også veldig mye politikk da, og strategi og kommunikasjon og saker og fremdrift og alt det der. Men er det, altså, David Mero, da, veldig flink kommunikasjonsrådgiver, som også har et dialog med deg, tror jeg, om denne sendingen, og praktisk, hvor vi skal møte opp, og hva vi skal snakke om, og litt sånn forskjellig. Og hvis du ikke hadde hatt tid på slepet, hvordan hadde du sagt mer feil? Er det mer sånn typ, skal jeg gå inn i dette? Skal jeg være helt ærlig her? Skal jeg holde tilbake igjen? Er det sånne type ting? Nei, men du vet, fordelen med podcasten din er at jeg aner jo ikke hva vi skal snakke om. Altså virkelig, vi har jo ikke fått noen temaer og forhåndsspørsmål, så vi har liksom gjettet litt frem til ting som vi tror kan være. Oi, hva har du gjettet på det?
Nej, jag har lite sån hurdan är det vara näringsminister? Vi är inte så kreativa då. Övergången från familjebedrift till politik. Oh, ja. Och lite sån där vad driver du med på fritiden och sånt så. så vi tre så har, men vi får se vad du spør om då. Men nå skal ikke jeg være frekk mot mine veldig gode kollegaer, men nå hadde jeg faktisk glemt nesten at de var her, altså unnskyld at jeg sier det. Så jeg får lov til å si det jeg vil selv, og embedsverkene tror jeg at alle statsrådene kan underskrive at det ikke alltid vi forholder oss til talepunktene, og vi sier jo det vi mener, og sånn bør det være også da. Ja, det håper jeg virkelig. Fordi vi er jo ansvarlige politikere, og det er vi som er ansvarlige overfor velgerne, overfor Stortinget, og embedsverkene gjør så godt de kan å gi gode råd og faglige vurderinger, og det kan være lurt å lytte til det, men til syvende og siste er det jo vi som må beslutte da, og også stå for noe. Men synes du det der, synes du var ubehagelig å merke at med en gang man får en sånn titel, og liksom, en av de liksom, største, altså, om ikke største titlene i politikken, er liksom, når du blir statsråd, merker du da at folk oppfører seg annerledes, forholder seg litt annerledes til deg, at du får litt fortere respekt, altså typ, at det må jo være litt, at du merker på folk rundt at de forandrer seg i forhold til deg, mens du er jo basically samme person, bare i en annen stilling. Ja, men det er jo også et veldig godt spørsmål, og det ærlige svaret på det også er faktisk at det i mye mindre grad, tror jeg, enn hva folk tenker. Og det er egentlig veldig bra, for jeg tror det er litt uttrykk for at vi er Norge, og det er små forskjeller mellom folk, og vi blir ikke starstruck av en politiker i Norge. Sikker det? Snarere tvert imot. Du merker det ikke, du får ikke det med deg. Nei, jo, men det, altså, folk snakker til meg sånn som de gjorde før. Ja. Nå er jo jeg en litt sånn, ikke uformell nødvendigvis, jo, jeg vil si uformell fyr, og er ikke så opptatt av titler, og er på fornavn med folk, og har liksom, jeg er den jeg alltid har vært. Så det er jo kanskje litt, greit for folk å forholde seg til, men i stort så har jeg ikke opplevd det så fryktelig mye. Det er noen i MS-verket, det er mange som sier statsrådet på tiltal og sånt, men det er, du rep, så er det meg, eller hvem er det dere snakker til? Liksom jeg, Jan Christian. Ja. De fleste har sluttet med det da. Det er hyggeligere møter når vi er på fornavn med hverandre. Det er ikke noen som kaller deg for JC da? Jo, men det er mer i vennegjengen. Ingen i politikken? Nei, det har jeg hørt lite av egentlig. Men i vennegjengen så var jeg JC alltid på ungdomsskolen og videregående og litt sammen og kanskje. Det høres ut som du savner litt. Ja, nei, av og til, men... Det er ikke det verste initialen jeg hørte der. Neida. Hvordan var det? Hvordan var JC sin oppvekst da? Nei, den var ganske uskyldig, vil jeg si. Jeg vokste opp på Tåsen. Vi flyttet til Oslo da jeg var 2 år fra Haugesund. Det er derfor jeg har en... Skarrær og litt sånn. Hvorfor hører jeg Haugesund-dialekta da? Nei, jeg kan ikke rett og slett. Kan ikke det? Nei, men jeg tror jeg er da. Nei, ikke du heller, nei. Nei, altså faren min vet jo hvem, jeg husker ikke hva han sa til meg, men han kjenner jo til enten moren eller faren din. Han er jo fra Hervik, fra Haugesund. Åja, ja, Hervik er Tysvær, det er ikke så langt fra deg ute det. Ja. Det er en vakker plass, og så lager de veldig godt syltetøy der, hvis jeg vil reklamere, det er kanskje ikke det. Men, og jeg går med en gang sånn, vi er sikkert i slekt et eller annet sted. Ja, kanskje vi er det. Ja. Ja. Nei, men det var vi flyttet til Oslo, og jeg var 2, og det var en veldig fin barndom. Det, altså, vi hadde jo familiebedrift hjemme da, i kjelleren, så jeg liksom vokste opp med butikk, og at alt handlet om den familiebedriften, frokost og lunsj og middag og kvelds, og helger og ferier og det som var, så jeg fikk liksom det tidlig inn. Det var litt vanskelig for meg å skille mellom hva som var privat og jobb, altså bare sånn tidsmessig. Mange andre foreldre kom jo hjem fra jobb, liksom, men mine foreldre var hjemme på jobb, så det liksom fulgte meg fra det av. Og så ble det jo ganske tidlig engasjement, først gjennom liksom, elevråd og sånne ting som det, da, og så politikk etter hvert. Men liksom mye engasjement og mye diskusjon og mye debatt. Men litt nerdete. Ja, du var flink nerdete gutt på skolen, eller? Ja, han passet skoleflink. Ja. Men litt sånn... Skravlet mye timen og... Ja. Ja. Og litt sånn nerdete, drev med elevbedrift og vasket biler og klippet gress og tjente penger på det og hang med plakater. Og det var liksom ikke, og jeg var ikke veldig glad da ungdomsskolen begynte å gå opp for mye på fest. Og, så jeg kunne være der et kvarter med bestekompisen, og så dro vi hjem og så på film og spiste pizza. Jeg var liksom ikke, jeg var ikke noen sånn partyfyr. Nei, jeg skjønner. Ble litt bedre med dette hvert. Og du ble bedre på party? Ja, litt grann i hvert fall. Nå går jeg ikke hjem etter et kvarter, og det er i hvert fall en forbedring. Og var sein å drikke alkohol, og jeg var liksom, liksom uskyldig i menighetsråd. Og... Når var du begynt å drikke alkohol da? Ja, i hvert fall når jeg var 18. Ja, ja. Det er ikke så. Jeg var ganske sein på alt mulig kjærlig også. Men som menighet, altså er du religiøs, eller? Jeg er med i statskirka, eller det heter ikke statskirka lenger da, men folkekirka og sitter til menighetsråd og vært konfirmantleder og speidleder og sånt. Ja, men er du religiøs? Ja, altså, jeg er jo med, hvis ikke jeg er med, vi hadde vært med i folkekirka, så det er jo ikke...
sagt det, men jeg har ikke noe sånn nært forhold til religion eller sånt, men Nei. Jeg synes kirken er en fin kulturbærer også. Jeg synes det er fint å gå i kirken på julaften og ja, enig. I livets både fine stunder og triste stunder, om det er dåp eller begravelse eller bryllup eller konfirmasjon eller hva det er for noe, og ha med meg barnetroen. Ja, ja, ja. Ja, ja. For eksempel, det er litt rart hvis vi bare toucher inn om den bittelitt, at det der å si at man er kristen i dag, på et eller annet, skal vi si, nivå, er nesten at du kommer med en slags argumentasjons- eller forklaringsbyrde, bare sånn, ja, men hvor kristen er du? Ja. Bare sånn, men jeg hørte det selv når du spurte noe, for jeg sa jo ikke bare, jeg kunne bare sagt ja. Ja, du kunne bare sagt nettopp. Du fikk en liten omvei, du var helt rett, og det er jo ubevisst. Jeg vet ikke hvorfor det er sånn, det er kanskje ikke liksom kulturelt akseptert på en annen måte enn det var før. Jeg vet ikke, fordi det sånn at man... Det er akkurat som måtte sånn der, oi, ja, du er kristen. For det er sånn som hvis man spør noen på, er du muslim? Så sier ja, det er jeg. Så går det ikke noe sånn type, er du veldig troende muslim? Så det er veldig sjelden de spørsmålene blir følt opp på samme måte som en kristen. Da. Mm. Så det er sånn der, og det er sånn der, husker, jeg vil ikke også huske at Rune Bratseth, han var en sånn den første fotballspilleren, som var sånn troende. Bare, oi, han troende, liksom. Det er så sjelden man hører det, liksom, færre og færre. Og Asle Tøye sier jo, liksom, snakker mye om det greiene her og sånt. Mm. Så det er, sånn, det er litt rart det der med at det blir at man, at altså, altså offentligheten er liksom litt nysgjerrig på hvor kristen er du. Ja. Akkurat som måtte det ligger noe sånn ulmer der bare sånn hvor gæren er du egentlig? Eller at fordi med ingen sammenligning for øvrig, men i Norge altså vår historie og liksom fra 1537 og vi ble protestanter og liksom bare husk på at det er jo bare noen få år siden kirkeforliket i Stortinget. Mm. Og før det hadde vi jo en statskirke, halvparten av regjeringens medlemmer måtte være i statskirken. Det var aldri et problem for Arbeiderpartiet, men jeg vet KrF og sånn hadde problemer med det, for de hadde masse frikirkefolk som da ikke liksom fylte de kvotene. Regjeringen utnevnte jo biskoper, sånn at liksom religion og kristendom og politikk og kultur og samfunnsliv, Norge har liksom vært nesten mer på et kulturelt nivå enn på et religiøst nivå, vært liksom vevd veldig sammen. Mm. Og det er jo kanskje også grunnen til at veldig mange er jo med i folkekirka, uten at de går i kirka hver søndag, også fordi det er en kulturbærer, og det er barnetroen han har med seg, og det er litt en identitetsmarkør litt mer. Da. Mm. Det kan jo være en grunn, men jeg vet ikke. Altså, KrF burde jo gjort det bedre. Altså, det er jo det vi snakket mye om podcasten her. Da. Altså, hvis du og jeg skulle vært PR-rådgiveren etter KrF, altså, hva hadde vi, så for å hjelpe dem litt opp igjen. Altså, jeg ville tenkt sånn, hvis jeg skulle gitt KrF et råd, hva enn faen det har vært, så er det sånn, gå litt mer konservativt, tradisjonelt, gå litt old school. Jeg tror lyttemassen ville, nei, skal vi si velgemassen, ville likt det, og at det kommer flere til. Jeg tror det er, som de har, det er et vakuum der. Jeg tror det er rendyrke den profilen. Jeg tror det er et vakuum der. Ja, nei, vi får se hva de gjør da, men de har jo stått i den spagaten en stund. Altså, jeg husker jo da Valgjær var partileder, og Kjell Magne var... statsminister og røyka sigar og hva var det Valgjær sa for noe, det er lov å ta et glass vin og røyste KrF og sånn, og de hadde jo sånn, ja, men da hadde jo sånn 12-13%. Ja. Og så har det vært andre perioder hvor de har vært mer liksom, prøvd å rendyrke lede liksom, konservative og gjort det dårligere. Det svenske søsterpartiet som Ebba Busch leder er jo nede i 2-3%, og hun har jo kjørt en ganske sånn tydelig konservativ linje da. Hun er for øvrig en flink politiker, hun er energiminister i Sverige, så har hun litt med henne å gjøre, så jeg vil ikke si noe gærent om henne. Men jeg tror for en del sånne partier som det der som har en sterk identitet og som står litt i spagaten mellom det gamle og det nye, det er ikke så enkelt. Nei. Så de får finne ut av det selv, men jeg tror jo vi kommer til å ha KrF i norsk politikk også i fremtiden. Jeg lurer på sånn, om på et tidspunkt om de bare kommer til å bli et sånt folkeparti, om de stryker det, for det virker som at det kristeninnholdet blir mindre og mindre viktig eller verdt, jeg vet ikke. Men det bare plutselig blir bare et folkeparti. Da blir det jo helt vannet ut. Det er jo litt sånn interessant det der, for det, tilbake til Kjell Magne og Valder, og liksom den gangen, jeg tror noen husker det, det var jo liksom 90, slutten av 90 og sånt, og det er jo litt vanskelig nå å si, ja, var det fordi at de gjorde stor poeng ut av at de bredda seg ut? Var det at de hadde populære liksom fontfigurer? Mm. Den gangen traff de jo på kontantstøtte, som var jo liksom en sånn veldig symbolsk, konkret sak, som jo noen av oss er veldig skeptiske til, i hvert fall for mye av det, men som for dem ble en veldig sånn identitetssak. Så det er jo liksom vanskelig politikken å vite helt. Er det ideologien? Er det folkene? Er det politikken? Er det kommunikasjonen? Er det tidsånden? Mm. Hva er det som gjør at noen gjør det veldig bra, og noen gjør det veldig dårlig? Mm.
tror en del folk tenker liksom at her er det veldig mye strategi og taktikk bak, og alt er gjennomtenkt, og det er en plan for alt, men det er, som i liv og kjærleiken ellers, litt tilfeldig, tror jeg kan avsløre å si. Tror du... Det er ikke alltid de som gjør den beste jobben får den beste oppslutningen, eller motsatt. Noen ganger så får man ufortjent bra oppslutning, og noen ganger jobber man rev av seg og burde fortjent bedre. Ja. Og dette sier jeg nå på tvers av alle partier, og så går det ikke så bra likevel. Men det burde kanskje man skulle sagt det høyt, bare sånn, nå har jeg jobbet rev av meg, og så er det null, og så er det ingen som er fornøyd. Ja. Jeg kan jo innrømme at jeg har jo tenkt det et par ganger. Få høre. Nei, altså det er jo, vi har fått på plass politikk som er veldig, veldig bra. Jeg kan ta et eksempel. I fjor så var det jo veldig høye strømpriser, og det var liksom et stort krav om at vi måtte gi strømstøtte til næringslivet. Og jeg mener at bedrifter skal drives for egen regning og risiko. Jeg mener at når det er markedsvikter, hvis det er snakk om tilskudd til teknologiutvikling, høne- eller egg-problemstillinger i markedene, eller på annen måte liksom, hvor det gir mening at staten skal være med risikoavlaste, så bør vi ha en verktøy for det. Men det å gå inn i bedrifter og kompensere for at priser på innsatsfaktorer går opp og ned, det er jeg veldig, veldig skeptisk til. Og jeg er også skeptisk til en del av de koronaordningene vi hadde, som var liksom rene kontantoverføringer til selskapene, også selskaper som egentlig drev veldig godt. Så jeg sto imot strømstøtte. Det var mange husker, og vi fikk fryktelig mye pes for det, og det ble trua med konkursras, og alt skulle gå til helvete, og dette var helt uansvarlig og sånn. Og så fikk vi på plass en veldig ansvarlig, moderat energitilskuddsordning, der 85% av tilskuddene gikk til enøktiltak. Så nesten alle pengene har blitt brukt til solcellepaneler, ledlys, etterisolering, varmestyringssystemer, alt det der. Men jeg husker hvor mye vi sto imot, og hvor vanskelig det liksom var. Og var veldig opptatt liksom av å begrense det og ramme det inn. Og så når en del av tilskuddene har utbetalt, så har jo NRK gjort en kjempejobb og funnet ut at det er noen eksempler på at de som fikk tilskudd ikke skulle hatt det fordi de har betalt ut utbytte. Og da snur liksom folkeopinionen at jeg er the bad guy, fordi at jeg har vært med på å gi tilskudd til bedrifter som har betalt ut utbytte. Mens for ett år siden så var situasjonen helt annen, da var jeg bad guy fordi jeg ikke ga strømstøtte til bedriftene. Og da føler man seg av og til litt sånn, husker dere ikke tilbake for 12 måneder siden liksom, hvordan debatten faktisk var, og hvordan vi faktisk sto imot? Kan vi ikke få litt kredd for det? Liksom? Det ble aldri et konkursras. Vi klarte å få en ordning som var en enøkordning, ikke en strømstøtteordning. Men vet du hva? Da tenker jeg bare, jeg har verdens beste jobb, jeg er utrolig privilegiert, jeg får være med å bestemme Norges fremtid, jeg elsker å gå på jobb hver eneste dag, og det er bare prisen å betale for å være politiker. Du fikk jo sagt det nå da, så nå kom det ut. Det var litt deilig. Jeg kjente jeg flyttet meg litt fram på stolen. Ja, jeg så nesten så du liksom klappet deg litt på skulderen. Ja, men det var litt deilig. Det var litt deilig. Men det er jo, apropos, altså, vi var jo på barndommen der, og du sa også det her med bedriftsstøtt og den type ting, og en ting som jo har hjemsøkt, skal vi si, deg i mediene, akkurat som formuen til Gahr Støre, som blir sånn der, vel ærlig, sånn der gaven. Var det Kjetil Rolnes kalte det gaven som aldri slutter å gi, i sånn i medieoppslag sammenheng, den her formuen til Gahr Støre, så er det jo din, nå sier jeg din, eller dere, familiebedriften, møbelbedriften, hva er det fulle navnet på? Altså Vestre? Det heter bare Vestre. Det heter bare Vestre, ja. Enkelt og greit. Og så da, der er det jo også den her, at du er bedriftseier med statsstøtte i møbelsjappa, som da også blir en ting du sikkert må forklare om igjen til uendelig, eller? Nei, egentlig ikke. Du er vel den første journalisten, eller sånn. Nei, jeg har egentlig sånn spør om det. Nei, det kan det ikke være. Nei, jo, egentlig. Så da jeg ble næringsminister, så gikk jeg jo helt ut av Vestre, da, bare så det er sagt. Jeg kommer på generalforsamling fordi jeg er eier, og det har vært avklart fra dag 1 at sånn skal det være, men jeg er jo helt ut av daglig drift, så jeg uttaler meg jo om det selskapet, det må jo selskapet selv gjøre. Men det er helt riktig at familieselskapet, da jeg var leder, tok en ganske bold beslutning om å bygge en veldig moderne og veldig miljøvennlig fabrikk midt i skaven i Innlandet, og søkte noen risikoavlastning for å gjøre det så miljøvennlig og så teknologisk avansert, og fikk tildelt noen midler for det. Jeg husker ikke nøyaktig hva det utgjør, men det er jo en brøkdel av den private investeringen som faktisk er gjort, og det er jo en pitte liten andel av det som virkemiddelapparatet tildelte norske bedrifter den gangen, og det var jo lenge før jeg ble næringsminister, og nå er jeg næringsminister og har ansvar for ordningene, og er veldig opptatt av at vi må ha gode rammebetingelser for at det kan investeres i
norsk økonomi, yes. Men som sagt at det skal være grunner når staten skal bidra, så hovedmålsettingen må være å mobilisere mest mulig privat kapital. Ja. Private bedrifter er mye bedre enn staten å finne ut hva som er lønnsomt, så det er ikke liksom staten som må overta det ansvaret. Men noen ganger så er det, som jeg sa, markedsvikter, eller det er behov for støtte til teknologiutvikling som kommer også flere bedrifter til gode, eller andre ting som gjør at staten kan bidra, og det gjør vi også. Men møbelfabrikken, altså, det, hvis det var en veldig, veldig liten andel av det som trengtes inn der, hvorfor helt at hadde det ikke vært bedre for imaget og for bedriftene å ikke ta den statsstøtten? Var det helt nødvendig for å få det til å gå rundt? Altså den gangen, så, da denne beslutningen ble tatt, så gikk jo bedriften og familien, altså inn med all overskuddskapital, så all privatkapital som var tilgjengelig ble jo brukt. Yes. Så var det en prosjekt som skulle bevise, som kunne bygge en veldig, veldig miljøvennlig møbelfabrikk, så ble jo gjort en del grep som var veldig fordyrende for de som går først. Det er jo alltid sånn, er du first mover på noe og tar den første liksom, kostnaden, så er det dyrere og så blir det billigere etter hvert. Og det er også derfor vi har et virkemiddelapparat, og Enova Innovasjon Norge, som bidrar til å avlaste litt av den risikoen, sånn at prosjekter som kanskje ikke ellers ville blitt gjennomført, blir gjennomført. Men dette er jo beslutninger som virkemiddelapparatet vårt, Innovasjon Norge, Enova og de andre tar, og det bør være et terskel, og det skal ikke være sånn at bare du har et prosjekt, så skal du få hjelp fra staten. Og igjen, hovedregelen må være mest mulig privatkapital. Ja, men alle land har jo et virkemiddelapparat, bare så det er sagt, dette er jo ikke noe særnorsk. Men det er jo også, det er sånn generelt at det er jo litt sånn, jeg fikk en sånn parallell som med, jeg snakket med Danby og pressestøtte der også, sånn at vi snakker mye om som skal, hvor smart er den, og hvorfor tar du pressestøtte nå, så vi er diskuterer om skal man ta imot pressestøtte hvis man kan overleve uten, så var det sånn greit å argumentere seg rundt det på sett og vis. Da. Så er det sånn, når det først er veldig mye penger i en statlig potten der, så er det litt dumt å ikke søke om det, hvis konkurrenten eller noen andre også kan gjøre det. Så det er, sånn, det er jo litt den her, man trenger det kanskje ikke, men det er veldig dumt å ikke ta liksom den muligheten når du liksom kan krysse av alle boksene i de søkeordningene, så hvorfor ikke liksom spe på med de 20-30-100 millioner da, når de først ligger der? Ja, det kan godt være at noen bedrifter tenker sånn. Og du vil være dumt å gjøre det motsatte. Ja, og det er jo for så vidt ikke noe galt i det heller, men det er jo da viktig at vi lager ordningene politisk sånn at de først og fremst går til igjen å risikoavlaste der hvor det er en markedsvikt eller på annen måte samfunnsmessige behov for teknologiutvikling som det kan være fornuftig at samfunnet støtter opp på. Du vet, jeg står jo i dette daglig som næringsminister fordi at det er masse næringer og interesseorganisasjoner og bedrifter som vil ha statsstøtte. Og dette er jo nå også fjolet en del av det grønne skiftet. Biden-administrasjonen innførte jo Inflation Reduction Act, som er jo veldig generøse skattekreditter til amerikansk industri. Produksjonssubsidier som det amerikanerne nå driver med, det avskaffet vi i Norge på 70-tallet. Det var det Arbeiderpartiet i regjering som avskaffet, fordi vi fant ut selvfølgelig at det er dumt å subsidiere næringsvirksomhet over tid på OPEC-siden, altså på driftssiden, rett og slett fordi det bidrar til mindre verdiskaping i samfunnet. Og derfor har jeg sagt at det er helt uaktuelt for Norge å være med i noen sånn subsidiekappløp. De som tror at vi liksom kommer til å rekke hånda høyest i været når vi blir stilt overfor at andre land har bedre støtteordninger, de kommer ikke til å få bedre støtteordninger enn Norge, for vi skal gjøre det som er best for Norge. Men det er ikke noe alternativ å si at staten skal ha ingen rolle, eller si at vi skal ikke tilby noen ordninger. Vi må tilby smarte ordninger, og da har jeg vært opptatt av mest mulig markedsbaserte ordninger, låneordninger, garantiordninger på markedsmessige vilkår, egenkapitalordninger, og så bør tilskuddsordninger først og fremst være til som sagt, teknologiutviklingen. Så det vil alltid være sånn at staten da kan støtte gode prosjekter og dårlige prosjekter, og det er litt prisen å betale også, men som sagt, alle land har jo et eller annet form for virkemiddelapparat, også i Norge. Men tilbake til møbelfabrikken, altså et annet sånn punkt som også har kommet opp, jeg vet ikke om noen andre også har spurt om det også, men det er jo også litt pussig da, som AP-politiker og eier av Schappa, at det er også en stor del av kundene, jeg vet ikke hvor mye, men stor del av kundene er jo også det offentlige som kjøper da møbler. Og det er så det, på toppen av det hele, at hvis det er da det offentlige, for eksempel et kommunalt innkjøp fra en Arbeiderparti-kommune, så er det jo litt sånn umusikalsk, er det ikke det, at Arbeiderpartiet, skal vi se, som styrer kommune, kjøper inn møbler som blir brukt i utrommet, eller innrommet, liksom det eksteriøret, interiøret, ikke vet jeg. Men som da, altså, at det er noe litt umusikalsk med at det er en næringsminister selger møbler til Arbeiderpartikommuner, eller det offentlige, da, er det ikke det? Det offentlige kjøper inn varer og tjenester for 740 milliarder i året. Jeg er ikke kommunist eller planøkonom, så jeg er veldig for at vi har et lønnsomt privat næringsliv.
Og det er veldig viktig at vi har private bedrifter som kan konkurrere om å tilby produkter og tjenester til det offentlige. Og så har vi jo anbudsregler da, heldigvis. Nå er vi ferdig med å lage en ny lov om offentlige anskaffelser, og den skal jo bidra til at det er konkurranse. Og det betyr jo at bedrifter som ønsker å levere til det offentlige må jo konkurrere da, på pris og på kvalitet og på miljø og på levering og på det som den offentlige innkjøperen stiller opp. Og dette er jo veldig transparent i Norge, så de som ønsker innsyn i offentlige anbudsprosesser kan jo få det. Og sånn må det være. Det er veldig, veldig, veldig viktig. Men hvor stor del av omsetningen er det som kommer fra typ offentlige innkjøper? Nei, det vet jeg ikke. Nå har jeg ikke vært i Vestre på en veldig god stund. Men selskapet har jo både offentlige og private kunder. Det jeg vet... Er det anslaget, sånn typ? Nei, det vet jeg ikke. Men det jeg vet er at 80% av omsetningen er jo eksport, da. Så nesten alt er jo til kunder som ikke er i Norge. Og så er det norske kunder også, og så er det mange aktører som konkurrerer, og sånn må det også være. Men vi må ikke gjøre det sånn at det er suspekt å drive bedrift i Norge, eller at det er suspekt å tjene penger, eller at det er suspekt å delta i offentlige anbudskonkurranser. Da er vi vel mer over i konspirasjonsteorier, tror jeg. Og jeg er veldig for at vi har et privat næringsliv i Norge som konkurrerer, og som tilbyr det beste de har, og at de beste vinner. Sånn må det være. I en blandingsøkonomi som vår. 80% eksport, hvor er det de, hvilket land er dere selger mest til? Altså da jeg var i Vestre, og nå er det som sagt 2 år siden, så var jo USA på veldig rask vei oppover. Det var en beslutning vi liksom tok. Tyskland, andre europeiske land også. Mm. Jeg overtok familiebedriften da jeg var 25 år, og da var den i Norge og ganske liten. Og jeg var 25 år, veldig utålmodig, og sånn vekst, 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 dette må vi ta ut. Mm. Så jeg hadde en veldig klar mål med en gang om at her må vi liksom bygge en vekstmaskin og vi må ta det ut, så omsetningen ble mangedoblet da jeg var der, og nå tror jeg de har vokst enda mye mer, de klarer seg bedre uten meg enn med meg, for å si det sånn, det er gøy å se. Og da er det jo først og fremst eksportmarkedet, da, fordi det er selvfølgelig det største, og jeg tror det er stor etterspørsel etter norske kvalitetsprodukter i utlandet. Så jeg mener, det er jo bra, vi må heie på eksportbedrifter som lykkes ute, da, og heie på bedrifter som tjener penger. Definitivt, definitivt. Så det er jo flott, det er det som bidrar til å finansiere velferdsstaten og veldig mye annet. Er det ikke helt rått også at nå som krona er så lav, så går jo eksporten så det suser etter også? Nei, det spørs litt hva du driver med da, fordi at en del av eksportbedriftene... For dere selv, da. Ja, men du vet, en del av eksportbedriftene er jo avhengig av import også, innsatsfaktorer som man kjøper ute, men de gangene når vi har svak kronekurs sånn som nå, så klart direkte for fastlandseksporten, så øker det konkurransekraften. Importen blir jo dyrere, og derfor så er det jo en mål for enhver økonomisk politikk at i hvert fall kronekursen er noenlunde stabil. Da. Og så vet vi jo at når det er tider som nå med veldig stor uro i internasjonal økonomi, vi har som sagt inflasjon på hele den vestlige halvkule, stor usikkerhet, så søker også markedene litt mot større, mer robuste valutaer. Så vi ser også at svenskene har hatt et fall i sin valuta, og andre mindre økonomier har jo det. Det henger også litt sammen med olje- og gassprisen, som har vært mer volatil. Og så får vi håpe at dette stabiliserer seg litt. Det er ikke noe, vi vil helst ha en mer stabil valutasituasjon i Norge. Ja, ja. Det er jo veldig stor uenighet om hvorfor krona er så svak. Altså, det er jo alle de tingene du har nevnt nå, er jo noe av det, men det er jo til spørsmålet, altså, hvordan står det egentlig til med norsk økonomi og næringsliv, med tanke på den svake krona, som da... Også interessant nok, har jo falt mot så å si alle valutaer. Altså det er ikke det er bare de valutaer man sammenligner med type rentemarkedet og sånt, men også somalsk skilling har det falt også mot. Altså så det er jo et eller annet mer her også som gjør at den norske krona har så lite tillit der ute da. Ja, altså jeg har hørt den teorien jeg også. Det er jo mest som... næringslivsfolk med en ganske klar politisk agenda, og det er veldig flott at næringslivsfolk deltar i debatten. Jeg vil jo gjerne at flere bedriftseier og ledere deltar i debatten. Vi trenger flere næringslivsfolk som engasjerer seg. Men de finnes i Schweiz. Men jeg er ikke enig med deg at det er alternative teorier. Altså, jeg har ikke møtt én økonom, fagøkonom, uansett hva vedkommende stemmer, som sier noe annet enn det jeg sa nå. Så blant økonomene så er det helt klar forklaring på det som skjer med krona. Og så er det noen som prøver å si at ja, men det er regjeringens næringspolitikk som gjør at en vegrer seg, men du vet, de tar feil på startstreken, fordi fakta på bakken er at det aldri har vært investert mer i norske bedrifter enn det vi ser nå.
I fjor var det 450 milliarder i private investeringer av norsk næringsliv. Vi må tilbake til høykonjunkturen i 2007 før opptakten til finanskrisen for å finne like høy vekst i et enkelt år. Investeringstellingene til Statistisk sentralbyrå tilsier at vi også i år får en rekordvekst i investeringene, selv med de usikre tidene som internasjonalt. Så hvis premisset var sånn at norske og internasjonale kapitalister vegrer seg for å investere i Norge fordi det er ustabilt eller fordi de er usikre på om de får return on investment, så hadde de jo ikke investert i Norge. Men er det mye så av de investeringene? Poenget faller liksom. Ja, men er mange av de investeringene da altså en mix av statlig støtte og privat kapital? Nei, det er altså, jeg tror for noen overdriver hvor mye statlig støtte som er og går der ute. Batteriindustrien for eksempel, jeg hører av og til at vi får høre at liksom, vi pøser statlige penger inn i batteriindustrien. Ja. Jeg har regnet på det også, fordi at vi må ha fakta i debatten. De siste to årene er det altså mobilisert 18 milliarder kroner til norsk batteriindustri privat. Så private investorer, norske utlandske, har puttet 18 000 millioner av sine egne sparepenger inn i norsk batterinæring. Mm-hmm. Vi har bidratt med noen få hundre millioner i støtte til teknologiutvikling, og det er hard konkurranse om de midlene. Men, så i den grad du skal snakke om statlig kapital, så er jo det veldig, veldig lite, som har en veldig høy gearing-effekt. Og det er klart, det kan jo være fornuftig. Men rene overføring er jo en ting, men også lånegarantier er jo, hvis ting går til helvete, så blir jo det en støtte i seg selv også. De forsvinner jo. Det er et godt poeng, men de garantiordningene og låneordningene vi har er jo på markedsmessige vilkår, og de skal gå i balanse over tid. Så for eksempel en garanti til et stort industriprosjekt i Norge er da en ordning som har balanse over tid. Og det betyr egentlig at over tid vil staten tjene på dette. Det samme med låneordningene på den måten. Vi har jo også styrket for eksempel bevilgningene til Nysnø i Stavanger. Det er et 100% statlig eid investeringsselskap som investerer i først og fremst startup-selskaper som driver med klimateknologi. De leverer en avkastning på 4-5%, altså nært markedsmessig. Sånn at det er ikke noe sånn, kommer rekke opp hånda og vil ha statsstøtte, så får du statsstøtte. Vi er beinhare på prioriteringene. Det skal være tøff konkurranse, det skal være markedsmessige vilkår, og staten skal jo ikke komme i veien for privat kapital. Så i den grad staten skal være med liksom som en sånn bus, så er det for å gire private investeringer og mobilisere private investeringer. Jeg tror på markedet. Men ja, det er godt å høre. Men det, altså med Freier da, som eksempel, er jo noe som en aksje som jo har falt, jeg vet ikke om jeg sjekket det veldig fort, men det var sånn typ 80%, og verdien nå er vel nesten tilsvarende lånegarantien, altså det er sånn, er det tilbake til spørsmålet her, er det som, ok, økonomene sier en ting, men de som sitter og jobber med som type, altså alt fra investorer som er, og finansfolk, kan det være som at utlandske investorer har liksom mistet troen på utviklingen og den norske kursen, og at det kan liksom de her massive investeringene som er jo, alt går inn, liksom, inn i det grønne skiftet, at man mister da litt trua på Norges kurs videre? Altså, det er veldig mange av disse grønne selskapsprosjektene som ikke går så jævlig bra. Ja, altså det var flere spørsmål der, og de er veldig gode, og for helt ærlig, jeg tror en del lurer på det, så jeg synes det er bra du spør om det. Jeg tror mange tenker på det. Altså for det første, Freier har fått 0 kroner i garanti så langt. De har en indikert garanti på 4 milliarder, men de har også en indikert støtte fra... Hva var forskjellen på det? Ja, det betyr at under gitte forutsetninger og med under riktige vilkår, så vil staten kunne gi en garanti på opp mot 400 millioner euro. Men det er veldig mye som skal være på plass før det er aktuelt, så det er ikke gitt noen garantier så langt. EU har også bevilget 1 milliard i teknologitilskudd, så vidt jeg vet heller ikke det betalt ut, for det kommer noen vilkår. Så hvis Freie går kunk i morgen, så har ikke det... Hvis vi på skattebetalerne, liksom staten har ikke tapt av 4 milliarder kroner. Nei, det er ikke gitt en krone i garanti til det selskapet så langt. Og så er det jo riktig at en del grønne næringer sliter med lønnsomheten, men vi må jo huske på at det gjør jo også fossilindustrien. Det er ikke fryktelig lenge siden Equinor satte brems på et stort nytt oljeprosjekt i Norge med begrunnelse i inflasjon og kostnadsvekst. Da snakker vi altså en oljesektor som har 50-60 års teknologisk forsprang på fornybar energi. Så det er veldig lett liksom med en gang når vi sliter med lønnsomhet i grønne prosjekter og hopper på å si at det grønne skiftet er så jævlig dumt. Men vi må den veien.
Vi skal kutte utslippene. Vi skal gå fra å være en fossil økonomi til å bli en fornybar energi. Hele verden skal elektrifiseres, og det kommer selvfølgelig med en risiko. Så skal vi ikke liksom bruke penger som fulle sjøfolk og ukritisk hive støtte etter dårlige prosjekter. Men vi må heller ikke da gå i den andre feilen, at prosjekter som vil kunne bli lønnsomme, som vil kunne være viktige for omstillingen, bidra til høy verdiskaping, også bli fradømt muligheten til å lykkes på startstreken, blant annet igjen fordi det er noen markedsvikter av og til. Det er sånn at de som går først får en høy kostnad knyttet til teknologiutvikling som alle etterpå vil nyte godt av, og det vil gjerne privatkapital vegre seg for å ta hele regningen for. Der kan for eksempel staten bidra, men vi må gjøre det ansvarlig, kritisk, forsiktig, og jeg har vært helt tydelig siden jeg ble næringsminister at målet er mest mulig privatkapital, og så skal vi risikoavlaste minst mulig av skattebetalernes penger. Vi skal ikke være med noe subsidiekappløp. Men altså, det her bringer oss til liksom det som du også har vært diskutert litt i Dagens Næringsliv i det siste, altså det her med aktiv norsk næringspolitikk. Er det et veldig viktig, om ikke primært, men også en veldig viktig føring at aktiv norsk næringspolitikk skal da være et ledd for at vi skal kunne nå klimamålene? Ja, det kan være en begrunnelse for aktiv næringspolitikk. En annen begrunnelse kan jo være å bidra til å omstille økonomien. Vi har 200 000 årsverk i olje og gass. Det er Norges desidert viktigste næring i verdiskaping, eksportinntekter. Vi vet at etterspørselen etter olje og gass i verden kommer til å gå ned. Det er et faktum, det skjer, fordi at markedene ser at fornybar energi etter hvert blir billigere enn fossil energi. Det sto akkurat i Bloomberg at for første gang i verdenshistorien så investeres det nå mer i fornybar energi i verden enn det gjør i fossil energi. Og som jeg sa, før krigen i Ukraina var det billigere mange steder i Europa å bygge ut sol og vind enn det var å holde livet gamle kullkraftverk, og dette kommer til å skje med olje, det kommer til å skje med gass. Da kan Norge enten lene seg tilbake og si at det bare håper vi at det ikke skjer. Vi liksom vetter på at det skjer ikke, eller vi kan si at det er sannsynlig at den omstillingen vil skje, den vil påvirke en stor olje- og gasseksportør som Norge mye mer enn mange andre land, og da er det viktig at vi begynner omstillingen tidlig, det vil si ta vare på den kompetansen vi har, den forskning og utviklingen vi har, de innovasjonsmiljøene vi har, alt det vi har bygget opp gjennom 50 år med en fantastisk olje- og gassindustri som vi skal ha med oss en del år til, og flytte det over i nye næringer. En del år til, jeg håper det, en god stund til. Da. Altså, det er jo, Det er markedet som bestemmer. Jeg synes den der debatten om skal vi ha en sånn dato for å avskaffe olje- og gass, det er en sånn meningsløs debatt, for det er markedet som bestemmer, men, vil markedet ha gass, og om noen år så vil markedet ikke ha gass, og da er det lurt å ha noe annet å selge i stedet for. Men tenk deg sånn, et sånn sikkerhetspolitisk perspektiv, da, både med tanke, det kommer sikkert etter hvert her også, men er det noe som er veldig stabilt og veldig sikkert i en tid hvor verden er veldig usikker, så er det jo at olje og gass vil alltid komme til å få selge, og det vil alltid være en handelsvare i overskuelig fremtid, veldig lang fremtid, så er det sannsynligvis kommer vi ikke til å fase ut dette her med det første, og det er jo en fantastisk forsikring for vår egen del, for sånn nasjonen, at vi ikke fire på olje- og gassproduksjon, er det ikke det? Så lenge det er etterspørsel etter olje og gass, så mener jeg at det er veldig mye bedre at den produseres i Norge, som gjør det med mye lavere utslipp og høyere sikkerhet enn veldig mange andre land. Men du tror etterspørselen kommer til å bli veldig mye mindre? Ja, det er et faktum. EU har sagt at i 2050 så skal hele det europeiske energisystemet være avkarbonisert. Det er ingen grunn. Men disse prognosene, altså, vi har jo også på en måte fyrt opp en haug med kullkraftverk i Europa. Hvem hadde trodd det for 10-15 år siden, ikke sant? Det er helt logisk hvorfor vi har gjort det, eller hvorfor Europa har gjort det. Og det er fordi at Europa var helt avhengig av russisk gass, så nesten over natten så strupes de leveransene. Da må jo Europa veldig raskt omstille seg. Dette var jo planen til Putin, ikke sant? En ting var angrepskrigen i Ukraina, den har han sannsynligvis planlagt over tid. Og så var det å destabilisere Europa gjennom at vi skulle liksom få så mye kriser å håndtere at vi flyttet oppmerksomheten bort fra Ukraina. Derfor startet jo Gazprom å strupe gassleveransen til Europa et halvt år før invasjonen i Ukraina. Så at dette har vært en del av krigføringen til Russland, det er det absolutt ingen tvil om. Så skjedde jo det som Putin ikke hadde regnet med, at Europa klarte jo å omstille seg. Ja, det var veldig krevende, men nå har vi også fulle gasslagere. Europa har bygget LNG-terminaler i tempo vi aldri har sett før. Og vi kjører på også med kullkraft, det må vi også si. Voldsom investering i fornybart. Ja, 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 og en del kullkraft midlertidig
holde seg lik i gang. Men du vet, alternativet ville jo vært også sagt til industrien og folk at vi slår av strømmen. Det er det jo ingen ansvarlige politikere som mener. Men vi må ikke gjøre den historiske feilslutningen nå, at vi bruker det som argument for at det grønne skiftet stopper opp. Som jeg akkurat sa, så investeres nå mer i fornybar energi enn fossil energi. Jeg møtte tyske kansleren i går. Det er den største økonomien i Europa. De er helt tydelige på at de skal produsere enormt mye mer fornybar energi, de skal avkarbonisere energimarkedet sitt. Von der Leyen, som er president i EU-kommisjonen, som er en konservativ politiker, har jo ikke liksom i sin karriere vært den som har vært mest progressiv på klimaspørsmål, sier vi skal avkarbonisere energimarkedene. President Biden i USA sier det samme og pøser nå inn midler i grønn næring. Mm. Så vi liksom, den risikoen det er å si at ja, men vi holder oss for øra og håper at dette går over, og at det er olje- og gasseksport i 100 år til, det er risky business, altså, fordi markedene tror på noe annet, og når markedene tror på noe annet, så bør vi i hvert fall være forberedt på at det kan skje, og da bør vi bruke litt tid på å omstille oss. Og du spurte om aktiv næringspolitikk. Aktiv næringspolitikk er jo ikke at vi skal sitte og velge vinner og si at det er den bedriften foran den, eller den næringen foran den. Det må være konkurranse, det skal være markedsøkonomi, kapital og arbeidskraft må gå dit den kaster av seg. Men i en periode vi står i nå med et stort skift og en omstilling, så mener jeg det er rom for en aktiv næringspolitikk. Hva er det i praksis? Jo, for eksempel når vi nå hjelper i gang norsk havvindsatsing, som skal doble norsk kraftproduksjon, så er det aktiv næringspolitikk. Alternativet er at vi ikke har nok strøm til det skiftet vi skal gjennomføre. Det vil være et jævlig dårlig politikk og veldig dårlig timing. Når vi bidrar til for eksempel å skape et marked for hydrogen i Europa med produksjon, transport og bruk av det som energibærer, så er jo det fordi at det kan bidra til å holde i live naturgassnæringen vår, kanskje 20-30 år lenger, fordi vi kan konvertere gass til hydrogen uten utslipp, og da fortsette å utvinne naturgass, men selge det i en form som Europa er villig til å betale for uten utslipp. Det er aktiv næringspolitikk også. Og jeg tror mer på det, enn å lene seg tilbake og håpe at dette skjer av seg selv, med den risikoen det er at Norge blir parkert på sidelinjen, og at vi taper store inntekter, og at det er andre land som går forbi oss, når det er egentlig vi som leder an. La oss snakke om denne kronikkutvekslingen du hadde med Torfinn Haring og Magne Mogstad. Haring og Mogstad, det høres ut som et sånt utrolig knallhardt advokatfirma. Neida, det er hyggelig og veldig klare økonomer. Men knallbra etternavn da. Så de kunne jo starte et advokatfirma, tror jeg, de to. Ja, Haring og Mogstad. Ja, vi får se. Høres som de har vi trenger gjort. Flere bedrifter i Norge, så det er bare å... Ja, ja, ikke sant? Så det er, de kaller det... De sier da at aktiv næringspolitikk er sløsing. Og her har dere fyrt litt fram og tilbake, og vi har jo satt litt, skal vi si veldig enkelt, du har vel egentlig sagt litt også, hva er aktiv næringspolitikk, og hvorfor skal staten støtte da spesielt kraftkrevende industri under påvirkning av lobbykrefter? Og da er det jo inn på havvind, batteriproduksjon, disse tingene her, som da også skaper liksom økt etterspørsel etter strøm, og setter i gang disse ringvirkningene. Altså, la oss ta havvind. Vi vil i Norge få et kraftunderskudd i løpet av veldig få år, hvis ikke vi gjør noe. Hvorfor det? Det er fordi at hele samfunnet skal elektrifiseres, og det skal ikke bare Norge gjøre, men det skal hele verden gjøre. Så vi skal fase ut fossil energi, fase inn fornybar energi. Det skjer. Da trenger vi store mengder ny kraft. Vi skal elektrifisere plattformene. Vi skal sette i gang veldig sånn energikrevende grønne prosjekter, og vi sender strømmen ut av landet. Det er vel liksom... de tre hovedgrunnen til at vi trenger mer strøm? Nei, altså nå er 85% av alle bilene som selges i Norge elbiler. Før var det fossilbiler. Når jeg snakker med maritim sektor, rederne, verftene våre, de sier akkurat det samme, vi skal ha null utslipp. Jeg var i Tyskland og møtte Airbus, den største flyprodusenten i Europa, de sier at i 2035 så har vi null utslippsfly på hydrogen, batterier. Igjen, vi kan lukke ørene og bare tro at dette går over, men dette skjer. Og markedene skjønner at det skjer, det er derfor markedene nå investerer tungt i fornybar energi. Så trenger vi mer kraft, både fordi vi skal kutte våre egne utslipp, vi skal elektrifisere, samfunnet trenger det, og ja, vi skal omstille også industrien, og da må vi ha energi til det. Hvis vi ikke bygger ut havvind, ikke bygger ut landvind, for det er det motstand mot, ikke er villig til å satse på sol, ikke vil oppgradere vannkraftverkene våre, så får vi rett og slett ikke nok strøm, eller vi får veldig, veldig høye strømpriser. Og da mener vi at det er bedre å ta et nasjonalt ansvar for at vi kan legge forholdene til rette for at det bygges ut lønnsomme kraftprosjekter. Havvind er ikke lønnsomt i dag, det er fordi vi har bygget 13 turbiner på 20 år, de er forferdelig tunge, svære, altså de er håndlaget for å si det sånn,
Men for å si det sånn, de første oljeplattformene vi satte opp på norsk sokkel, de var ikke fryktelig avanserte de heller. Men de var jo på en annen modell, finansieringsmodell enn havvind, det skal jo sies da. Ja da, det var litt annerledes fordi at det ga kontantstrøm ganske tidlig, riktig nok veldig beskjedent. Men poenget mitt var ikke det, poenget mitt er at det har vært gjennom en helt sinnssyk teknologiutvikling. Altså hvis du ser den Ocean Viking som fant Ekofisk i 1969, så ser det jo ut som sånn Petter Smart plattform. Nå lager vi subsea-installasjoner på 4-5 tusen meters dyp som er autonome, opererer seg selv. Det er helt utrolig hva vi skaper i olje- og gassnæringen. Det kommer til å skje med havvind nå. Så når vi går fra 13 håndlagede dyre turbiner, de veier liksom 500 tonn hver og er ikke veldig, veldig avanserte, til å bygge 1500 av dem, så tilsier absolutt all markedslogikk for vi som tror på en blandingsøkonomi og på markedskreftene, at prisene vil stupe, lønnsomheten vil gå opp, kapasiteten og effekten vil gå opp. Det har liksom skjedd med all annen teknologi. Og så er spørsmålet, skal staten da bidra til å dra det i gang, sånn at det kommer i gang, og så må det stå på egne bein og være lønnsomt, eller skal vi ikke gjøre det? Vi kan selvfølgelig velge å ikke gjøre det og si at vi er ikke interessert i å bygge ut mer kraft, men da må vi også sannsynligvis avlyse en del av klimamålene. Vi kommer ikke til å ha strøm nok til at næringslivet kan omstille seg, og folk kommer til å måtte betale veldig dyrt for strømmen i Norge. Det er et eksempel på aktiv næringspolitikk, som jeg mener er riktig. Men husk, det er ikke vi som da peker på at vi skal ha den turbinteknologien eller det selskapet. Her er det hardcore konkurranse. Heldigvis har vi jo veldig strenge statsstøtteregler også fra EU, så dette må være helt transparent, helt synlig. Det vil være de aller beste prosjektene som kan konkurrere om starthjelp, og de vil bare få starthjelp i en liten periode, og så må de stå på egne bein. Men havvind versus olje, altså det er jo et både en teknologisk og en forekomstfortrinn vi har åpenbart i forhold til resten av Europa. Men så, hvordan, hva er liksom våre komparative fortrinn på havvind da? Altså for det er jo, alle har jo, Nord-Europa vil jo, når vinden blåser, så vil det blåse likt i hele Nord-Europa, og når det ikke blåser, så blåser ingenting, da blir det ingen. Så hvis alle har den samme havvindteknologien, de samme andelen havvind installert per nasjon, så vil det jo altså være, når det blåser, så produserer alle likt. Og hvor kommer vårt fortrinn inn på havvind der i forhold til andre, hvis alle gjør det samme? Ja, det er også et veldig bra spørsmål, og det bør besvares, for ellers kan vi risikere å ta veldig dumme beslutninger da. Det er noen svar på det. Det første er at vi har 7 ganger større havområder enn landområder, så vi har enorme områder. Selv med de 1500 turbinene vi skal bygge nå, når du ser de på et liksom kart over norsk kontinentalsokkel og Nordsjøen, og sånn, så er det, liksom, det er veldig, veldig lite. Faktisk nedover i Nordsjøbassenget og liksom nedover i Europa, så sliter de med plass, for det handler om sameksistens med skipstrafikken, oljeinstallasjoner og veldig mye annet. Så det er liksom punkt 1, vi har plass. Punkt 2, vindforholdene på norsk kyst er bedre enn mange andre steder. Og dette er liksom ikke sånn noe jeg sier, altså dette er fakta. Alle vindmålinger tilsier at noen av de aller, aller beste forutsetningene for havvind er utenfor norskekysten. Punkt 3, vi har, takket være den fantastiske olje- og gassindustrien vi har, verdens beste offshore fagarbeidere, ingeniører, kompetansemiljøer. Vi er ekstremt dyktige på offshore installasjoner. Vi er liksom kick-ass best når det blåser som verst, og værforholdene er helt helvete liksom. Da er det vikingen som kommer fram og leverer. Det er den kompetansen vi nå skal bruke når vi går inn i havvindeventyret. For å si det sånn, et eller annet flatt land i midten av Europa som knapt ser sjø, kanskje en liten plaskedam i ny og ned, de har ikke forutsetninger for å bygge ut særlig mye havvind, men altså, den maritime nasjonen Norge, vi har det åpenbart. Så de tre grunnene mener jeg er gode grunner til at dette er noe vi bør, ikke for enhver pris, men på en ansvarlig måte hjelpegang, absolutt bør kunne gjøre. Men når det ikke blåser, hvor skal vi hente strømmen da? Skal vi sette alvor lite vannkraftverkene, eller skal vi fyre opp noen kjernekraftverk og ha det ja, i bakgrunnen? Ja, det er kjernekraftdebatten igjen da. Nei, altså, fordelen i Norge er at vi har jo en veldig stor andel regulerbar kraft gjennom det smarteste regulerbare kraften av dem alle, og det er vannmagasinene. Så vi vil jo hele tiden kunne balansere ut, ikke sant? Når det blåser i Nordsjøen, så slår vi av vannkraft turbinene våre. Vi kan til og med når vi har overskuddskraft fra Nordsjøen reversere turbinene sånn at vi pumper vann opp i magasinen igjen, så vi lader opp batteriene våre. For Europa er det litt vanskeligere, for de har ikke på samme måte vannkraften og bassengene. De vil jo være opptatt av andre energibærere og energilagringsformer, for eksempel hydrogen, som du kan omdanne til elektrisitet gjennom en brenselcelle med uten utslipp, eller batteriteknologi. Men det er klart det er en utfordring for verden, fordi mer ikke-regulerbar kraft inn på nettet, da må du ha noe å regulere det mot.
Så jeg sier ikke at dette blir enkelt, men de som trodde at denne omstillingen kom til å bli så utrolig enkel, og at vi bare kunne fortsette som før, altså, sorry Mac, men våkne opp, det skjer ikke. Men den omstillingen, trumfer den alt? Den trumfer ikke alt, men husk at 175 land, eller hva det er for noe, har jo forpliktet seg til Parisavtalen. Og vi skal kutte utslippene våre, vi er nødt til å gjøre det, for det er egentlig en eksistensiell krise hvis ikke vi gjør det. Så det kommer med en ganske stor kostnad, og så må vi gjøre det med den lavest mulig kostnad, og på en smart måte som også skaper jobber og bidrar til verdiskaping. Så det er ikke sånn at bare fordi det er grønt, så liksom kjører vi på helt uten noe mål og mening og retning og sånn. Vi bruker hver en krone som investeres, skal vi investere smart, og igjen målet må være at det er privat kapital først og fremst som leder an. Men ja, vi må være villige til å ta litt risiko, vi må være villige til kanskje å gjøre noen feil på veien. Og vi må også erkjenne at det kommer med en viss kostnad. Men den kostnaden å ikke gjøre noe, tror jeg er mye større. Er det noe du også skal si, måles på, hvorvidt din innsats og det du gjør i ditt arbeid og departementet, at man treffer klimamålene? For det er jo veldig som, det man glemmer litt med klimamålene, at det er jo ikke et krav, det er jo et selv, skal vi si, noe vi har funnet ut selv og kommet med i Parisavtalen, så dette her skal vi få til. Og så er det jo såpass intrikat hele dette regnskapet at inkluderer vi for eksempel skog, som jo mange mener at vi burde gjøre, så hadde vi jo vært nesten i mål allerede, så hadde vi ikke trengt å gjøre alle disse investeringene her. Det er jo, hva tenker du om den siden der av saken, at sånn, dette regnestykket, for mange oppfatter som at man tvinger gjennom, skal vi si, klimamålene som en årsak til å gjennomføre disse grønne prosjektene. Ja, og det er jo for så vidt sant det da. Men, og skog har opptak av CO2, og det telles jo også, men husk at målet er jo i 2030, så skal vi... Men det telles ikke i... Litt avhengig av hvordan du regner, men det er ikke noen tvil om at opptak i skog bidrar til å fange og binde CO2, så det er litt avhengig av hva som skjer etterpå da. Men vi skal redusere utslippene med 55% innen 2030, og så er jo det delmål på veien til netto null i 2050. I 2050 er det ikke rom for noen utslipp i det hele tatt. Vi skal ikke slippe ut klimagasser. Og, da, hvis Parisavtalen står i 2050, da, for det er mye som kan skje for den tid at den avtalen så rakner fullstendig, hvis de som virkelig har noe å si i verden ikke er med på dette her. Altså, ja. USA trekker seg ut, Kina, India, ja. Brasil. Da er det ikke så mye vits å sitte og tweake på disse prosentene lenger. Nei, men problemet er bare at, ja, jeg ville kanskje vært litt enig med deg, hvorfor kommer det bra du sier det, men det er bare det at du tar feil, fordi det er det motsatte som skjer. USA har aldri hatt høyere klimaambisjoner enn det de har nå. Kina investerer massivt i fornybar energi. India, som nå er en av de største økonomiene i verden, sannsynligvis den mest befolkningsrike land i verden. Jeg møter Goyal, som er handelsminister i India, snakker med han dette, sier han, du må skjønne, Jan Christian, vi kommer til å bruke litt lengre tid. Vi er svære, vi er India, og vi skal også bringe mange ut til fattigdom, men vi skal nå disse målene. Ja, så poenget er at disse landene, som noen går og sier at ja, men de firer på graven, og det skjer ikke og sånn, altså, det er beviselig feil, fordi de vil nå målene sine. Vil de det? Altså, ja. Hva er målene deres da? Altså, det er jo det er en ting å investere i det grønne skiftet, men det er jo ingen som bygger så mange kullkraftverk som India og Kina per uke hele året. Det er helt hinsides de størrelsene av sånn kullkraftverkutbygger som de gjør for å kunne komme opp på det de mener er et komparativt nivå med Vesten. Da. Og vi har jo også bare et presidentskift i USA unna fra at også USA trekkes ut av Parisavtalen veldig sannsynlig. Da. Og disse tingene her er sånn, dette kan på en måte, dette, og hvis, la oss si det skjer, da, så vil det være sånn, har vi brukt så mye på det grønne skiftet da, for ingenting i norsk sammenheng? Nei, vi har ikke det, og det skjer ikke heller. Det er riktig at det investeres i fossil energi, også i utviklingsland, men husk vi skal løfte 1 milliard ut av fattigdom også. Vi som skapte klimakrisen i Vesten kan ikke komme og si til fattige land at dere får ikke kjøleskap og TV og mobilladere og sånn, fordi at vi har fucka opp. Det går ikke. Så vi må erkjenne at i en overgangsperiode... Så i Vesten er skylden for... klimautfordringene, tenker du? Over tid, altså, siden den industrielle revolusjon og forbrenning av fossil energi og utslipp, så er det jo ikke utviklingsland som ikke har hatt energi som har gjort det. Og dette er ikke kontroversielt å si, altså, det mener alle land i internasjonale sammenhenger også, derfor så bidrar vi til klimafinansiering også i utviklingsland. Men vi må erkjenne at i en overgangsperiode så vil det være behov for masse fossil energi, og det vil åpnes kullkraftverk, og det vil åpnes oljefelter, og det vil åpnes gassfelter. Vi kan ikke gå fra en energiform til en annen over natta. Dette kommer til å ta en del år, men når vi likevel ser på liksom real facts på bakken, så har det aldri vært investert mer i fornybart enn det det gjøres nå.
de landene som før har blitt liksom verstingland, delvis USA, India, Kina, de andre, de mener alvor med dette, og de investerer stort i ny fornybar energiproduksjon. Og det samme gjør EU også. Så som, hvis vi sitter her i denne podcasten om 20 år, så tror jeg vi kommer til å se at det er ikke veldig mye nye fossilprosjekter lenger. Det skal vi gjøre. Vi skal sitte her om 20 år, og så skal vi se hvordan det ser ut. Og det er da jeg er litt sånn opptatt av at jeg bør ikke da, i hvert fall hvis det er overveiende sannsynlig da, at verden skal nå disse målene og kommer til å nå dem, bør vi ikke da som nasjon ha den samme entreprenørskapsdriven og liksom ståpåviljen som vi hadde da vi skapte olje- og gasseventyret, og faktisk gripe de mulighetene litt? Av og til surer jeg på sånn, er vi så oljedopa og så fornøyde og så rike og så mette at liksom det deiligste bare ville vært å lene seg tilbake liksom, og bare håpe at det ikke skjer. Jeg har tenkt sånn i mitt mørke stille sinn at olja ble ikke slutt. Det skal ikke bli sånn dystopisk her, men sånn det, at i til syvende og sist så var olja med på å berike Norge, men også ødelegge Norge. Det jeg tror det kom, jeg har sånn følelsen at det kom til å bli en sånn historiefortelling. Men hvorfor ødelegge? Det er nysgjerrig på. Hvorfor ødelegge? Berike er jo åpenbart. Berike er åpenbart å bygge opp landet, men også hvor bare alt fra hvor enormt stor stat vi får. Hvor mye skal vi si vi bruker på offentlige utgifter? Hvor mye vi blir outsourcer av ting, av tjenester? Hvor mye utlands arbeidskraft som gjør bygger landet vårt, som er i byggeprosjekter, i anleggsarbeidere. Vi importerer oss fri fra bekymringer innenfor selvforsyning, mat. Vi gjør oss ekstremt avhengige. Og vi altså, sånn, bare ta sånn, en nordmanns arbeidsmoral i dag. Hva er det vi er villige til? Hvilke jobber er vi villige til å gjøre selv? Mm. I forhold til for 30-40 år siden. Og det er jo bare sånn, se på hvor få mennesker i vår generasjon som faktisk kan gjøre noe selv. Da. Vi er avhengig av liksom, våre foreldre og besteforeldre bare fikser liksom, nesten skifte dekk på bilen eller pusse opp et bad etter noe sånt. Og det er et eller annet med hele mentaliteten med olja som vi er oljedopa, vi er mette, vi har levd helt fantastisk, vi har vært konger ute i Europa, vi har hatt kjempegod råd og hatt den beste teknologien, og så blir vi en sånn feit nasjon som sakte men sikkert bare spiser seg selv opp i kanskje overmodige investeringer, subsidier til at vi skal ut i verden og fikse ting der. Men så, de oljepengene gjør oss, skaper et sånt hovmod som jeg tror de andre skandinaviske landene, Finland inkludert, ser på med veldig mye mindre statsbudsjetter og mindre, skal vi si, internasjonale politiske ambisjoner også, tenker sånn, ok, her, det er jo unektelig en liten hybris over Norge gjennom olja, det må vi kunne si. Men tenker du, jeg synes dette er veldig interessant, jeg er ikke enig i alt det du sa der da, men jeg er enig litt av det, men tenker du at vi som har tjent så mye penger på olje og gass, og ikke minst må vi jo si at vi har gjort det de siste to årene også på grunn av veldig høye gasspriser, som tror vi har ekstrainntekter på 1 000 milliarder og sånn. Mm. Føler du noen som ekstra moralsk ansvar, synes du, for oss som land? Ikke at vi skal løse alle verdens problemer, for Guds skyld, og vi kan ikke ta ansvar for at land kjøper vår olje og gass og brenner den i sitt land. Det forteller for deres utslipp, for å si det sånn, det kan ikke vi ta ansvar for. Men føler du det kommer liksom et visst ansvar med det også at om ikke vi skal gjøre mer enn andre land, men at også vi da må være med og ta vår del av ansvaret for det skifte verden skal gjennom? Jeg tenker jo nesten sånn, jeg blir jo mer og mer interessert i Europas utvikling og det sikkerhetspolitiske. Altså, hva skal Europa gjøre når vi ikke har noen industri lenger og ikke har USA på vår side? Hva gjør vi hvis vi da bruker den sikkerheten vi har da i olje og gass, som vi kan hjelpe Europa med, som vi kan få de til å bruke mindre kull og bruke energi, altså den veien der? Ja, ja. Ja, det er jo en viktig retning. Og det er jo både for vår egen beskyttelse som nasjon, vi er det eneste på denne siden av Nord-Europa som grenser til Russland, for eksempel. Altså, vi er ekstremt sårbare, vi er en bitteliten nasjon som har veldig liten å si det store det hele. Og det er sånn, bruker vi opp den bufferen og den muligheten vi har til, liksom, til å investere i noe som de andre landene kommer til å gjøre enda bedre enn oss? Ja, hvis de gjør det da, det er jo en dilemma. Det er jo, for det er jo, olje er konsentrert visse steder, mens grønn energi og teknologi på et eller annet tidspunkt, så er det, sånn, det kommer sikkert å være noen som er først ute der, men alle vil jo catche opp til hverandre der og levere den samme energien, og hva er liksom
hva er det vi sitter igjen med da? Det som jo, jeg synes det mye kloke refleksjoner her, men det som litt viktig å ha med seg jo at når vi snakker om en del av disse grønne teknologiene, så det jo veldig etterspørselsdrevet. Altså, ta det med batterier for eksempel. Det jo en industri som beviselig en voldsom vekst. EU sier at etterspørselen etter batterier i verden kommer til å 20-doble seg de neste 7 årene og sånt. Men skal vi være med på det da? Ikke hvis vi skal ha gode forutsetninger for det. Så for det var det neste poenget, at fordelen, du vet, punkt 1, du skal bygge et lønnsomt marked, så må det være etterspørselsdrevet. I gamle dager, sånn, skikkelig gamle dager, så drev vi og lagde sånn statsseide bedrifter, når det var sånn, litt usikkert om det var etterspørsel, ikke bare for å lage arbeidsplasser. Yes. Men liksom, vi pushet tilbudet uten at det var en pull fra markedet. Nå er det en pull fra markedet, det er et veldig viktig prinsipp. Og så punkt 2, har vi bedre forutsetninger enn andre for å få det til? Skal jeg si at den beste måten å teste det på, det er at det er privatkapital som leder an, fordi private kapitalister er bedre enn staten til å finne ut hva som gir god avkastning. Det yes. er beviselig. Ja, det er bra. Så det at når private investorer velger å putte så mange milliarder inn i de nye grønne verdikjedene, og så er det litt hjulpet av staten, men igjen, spør meg sektor etter sektor, så vil du si at det er veldig, veldig lite det er snakk om, men det er liksom mange, mange, mange ganger giring privatkapital. Vel, da må det jo være at de private investorene har sett et eller annet med Norge som de tror vil gi dem avkastning på investert kapital. Og det kan være kompetanse, det kan være naturressurser, det kan være at vi har ren rimelig kraft. Hva er de komparative fortrinnene da? For det er det jeg lurer på. Ja, hvilken næring lurer du på, så skal jeg svare. Altså på batteriproduksjon for eksempel? Ja, ta batteri da. Batteri er jo, produksjon er energiintensivt. Vi har kraftoverskudd og ganske rimelig kraft i Norge. Koster ikke kraften vår det samme som du gjør for tyskerne og for engelskmenn? Nei, vi hadde veldig høye under Ukraina-krigens første måneder, så hadde vi høye strømpriser. Nå er vi blant de laveste i Europa. Mm. Og med den overføringskapasiteten vi har til utlandet, og nå når vi feeder inn veldig mye ny fornybar energi, så sier eksperten at vi kommer til å ligge med vedvarende lavere strømpriser enn Europa. Mm. Men det er en ting, så er det en annen ting, og det er at vi har veldig lang historie med prosessindustri. Kjemisk industri, batteriproduksjon er egentlig kjemi, og det har vi holdt på med i Norge i 100 år, så beviselig så har vi høy kompetanse på det. Og så er det en ting til, og det er at vi er jo et høykostland, det vil si vi kan aldri konkurrere på timepris, det har jeg erfart selv i produksjonsindustrien, det er dyrt å produsere i Norge, fordi vi har en veldig godt land, og folk skal ha gode lønninger og sånn, men husk at det har jo gjennom 10 år etter 10 år gjort at vi har jaget produktivitet og innovasjon og omstillingsevne. Så vi får veldig mye mer ut av hver arbeidstime vi legger inn enn mange andre land. Det var en av batteriaktørene som fortalte meg at hvis, det er litt nørdet dette her, men bare meg få ta det siden du spurte. I battericelleproduksjon i verden så er det vanlig å operere med sånn 20-30% scrap. Det vil si at oppimot en tredjedel av det du produserer må kastes. Stor effektivitetstap, stor kostnad. De world-class produksjonsbedriftene som har de beste fagarbeiderne, de kommer ned kanskje til 5-10% scrap. Det vil si at oppimot 95% av produksjonen er liksom first time pass rate. Det går rett igjennom. Mm. Jeg har sett tall fra noen av aktørene som sier at den differansen fra 30% scrap til 5% scrap alene over en 10-15-20-årsperiode kan gi samme lønnsomhetsvurdering som Biden sin enorme skattekreditpakke. Og igjen, vi har aldri konkurrert om å være billigst eller mest subsidiert i Norge, vi har konkurrert om å være best. Så det er noen oppsider der, men så kan du si at hvis det er sånn at andre land er villige til å bruke veldig mye mer skattepenger enn det vi er i Norge for å subsidiere den industrien, ja. Vel, kanskje skal de få gjøre det da, så får andre lands skattebetalere ta den risikoen, så kan vi heller importere den teknologien og de batteriene billigere. Og derfor har jeg sagt i månedsvis begynner utpust, vi er ikke med i noen subsidiekappløp. De som rekker opp hånda og tror at det nytter å komme til meg og si at et annet land gir mer subsidier, altså bare glem det, vi skal gjøre det på den norske måten, og det er å mobilisere privat kapital. Men er Frey, hun holdt på å si Frey, ja. Freyr er en indikasjon på at altså, ta aksjekursen til Freyr da, altså en indikasjon på at dette her har man ikke trua på? Altså, hvorfor er ikke dette her et optimistisk eventyr? Det ser ut som det går veldig dårlig. Jeg har bygget en teknologisenter da, i Mo i Rana og produserer jo der. Og så skal ikke jeg, for igjen, altså det er ikke min oppgave som næringsminister å fortelle hva folk skal investere i eller analysere enkelselskaper, men fakta på bakken er jo at de har vel hentet, er det ikke 18-20 milliarder da, først og fremst fra amerikanske børsen, så de har jo åpenbart hentet veldig mye penger og privat kapital, og det må jo være da igjen private kapitalister som tror at det gir god return on investment på sin investert kapital, og så får vi jo se. Det er 14
17 prosjekter i Norge i batteriverdikjeden, egentlig langs hele verdikjeden, fra liksom utvinning til resirkulering, som har fundet seg opp privat de siste to årene. 18 milliarder. Unnskyld, 18 milliarder er det vel totalt. Mm. Og så får vi se, men jeg tror ikke alle de prosjektene kommer til å bli realisert. Jeg tror noen av de kommer til å gå til utlandet, og noen kommer ikke til å bli bygget. Men pinadø, sånn skal det være en blandingsøkonomi også. Noen skal komme til, og noen skal falle fra. Mm. Og det er de beste som vinner løpet, og det må være de som er villige til å jobbe hardt og tjene penger og være lønnsomme, rett og slett. Og det kan aldri være statens oppgave å lage lønnsomhet over tid. Men hva skal jeg bare si en ting, for det var en ting du sa i sted som jeg, ja. Nå prater jeg med oss, men det var en ting du sa som jeg var veldig enig i. Og jeg synes det er kult du sier det, for vi må ta den debatten. Du snakket nå om sårbarheter i globale forsyningslinjer, og så ymtet du frem på at Norge har jo tjent veldig godt på liksom billig import og dyre eksport, det har vært veldig bra for oss. Og så sa du Russland, det er jo riktig, vi er nabo til et land som går til krig mot et annet naboland, og vi kan jo også legge til andre land vi ikke har sikkerhetspolitisk samarbeid med. Og den debatten du reiser der, den mener jeg vi må ta. Og det handler om, kan vi belage oss på de neste 20-30 årene at den verdensordenen som har tjent oss bra med globalisering, frihandel, vi produserer ting der det er billigst, vi utveksler varer og tjenester, kan vi liksom belage oss på å legge alle eggene i den kurven, eller må vi nå som Vesten, som NATO-allierte, som likesinnede demokratiske land, faktisk også begynne å tenke litt mer sånn på beredskap, verdikjeder, er det noen ting som er så viktig at vi må ha mer kontroll på det selv? Mm. Og det er et kontroversielt tema altså. Ja. Og mange økonomer vil jo si det er helt feil, fordi kan vi importere det billigere for et annet land, så la oss gjøre det. Og jeg er jo liksom dels veldig enig, men på den andre siden, er vi fucked hvis plutselig har vi gjort oss så avhengig av land vi ikke har sikkerhetspolitisk samarbeid med, som har andre interesser, og som plutselig begynner å ivareta de interessene, og så sitter vi der med skjegg i postkassa og får store hiccups i vårt eget næringsliv, og i verste fall vår egen forsyningssikkerhet. La oss ta det sidesporet der da, med beredskap og selvforsyning spesielt, da, for der er det jo... Ja, nå blir det stå stille her, men det er vi med tanke på, altså vi har en lang periode så har vi jo også i fred, så jeg tenker jo ofte etter Berlinmurens fall så har vi jo hatt, det har vært fredstid, optimisme, liberalisme, det har gått jævlig bra. Ja, det er riktig. Ja, og i den tid også så er det jo bare en sånn vår tilbøyelighet, jeg tror jeg i Vesten at når ting går bra så bygger du ned forsvaret, du globaliserer i større grad, tenker ikke så mye på at det kan skje en invasjon, en krig, den type ting. Og det er jo, den biten der er jo, er det noe som vi forsømmer, og det at mange ikke vet også, er jo kanskje at næringsministeren har jo beredskap og selvforsyning under seg. Det var jo noe jeg og Sondre også diskuterte, men faen er det som egentlig har beredskap ja. og selvforsyning der? Og det er det... Hvor mye tid bruker du på det versus alle de tingene vi har snakket om til nå? For der er det sånn, burde vi komme mange, mange hakk opp på det her med beredskap og selvforsyningen der vi er nå? Hvor sårbare er vi egentlig? Dette er også et veldig viktig tema å snakke om, og jeg skal være så selvkritisk, også på vegne av både meg selv og forgjengere andre, at jeg tror som nasjon har vi brukt for lite tid på dette. Og vi har lent oss veldig mye på den verdensorden som har fungert veldig bra, som du synes du ypperlig beskriver den, at det har fungert bra. Liksom. Det globale forsyningslinjer, det fungerer. Nå har vi gjort noen utredninger da, og fått de beste fagfolka i Norge til å se på dette, og jeg fikk akkurat en rapport blant annet som går på matvareberedskap, og sier at matvareberedskapen er god, og vi fikk testet det litt under pandemien, og fungerer. Hva vil du si at den er god? Altså... Nei, det vil si at det er, også fordi det er et offentlig-privat samarbeid med matindustrien og med dagligvarekjeden og grossisten og sånt, men det er backup, det er forskjellige forsyningslinjer, så hvis en stopper opp så vil en annen trå inn, vi har også noen beredskapslagere, til Silesen den er god da. Men så går vi litt videre inn i spørsmålene, for eksempel mange som er opptatt av at vi har så mye laks i Norge, og det er jo sant, fordi vi driver med sjømat og jeg tror det er sånn, hvis alle i Norge spiser laksen hvor vi produserer så kan vi spise 1 kilo eller hva det er for noe hver dag. Men så spør neste spørsmål, men fôret til laksen? Det er soja, yes. Og den sojaen den importerer vi fra mange land. Oh, ja da. Hva skjer hvis sojaimporten stopper opp? Har vi da 1 kilo laks til hver nordmenn og mette munnen og med, og hva heter det for noe, kvinner og menn og barn og alle, liksom, ja, men har vi ikke. Ja, ja, ja. Så vi må liksom stille de kritiske spørsmålene en runde til. Kanskje vi da finner at nei, der er det noen sårbarheter. Ok, hvordan gjør vi det? Det jeg er veldig trygg på er at Norge kan ikke liksom velge helt alenegang på dette, men det at vi blant våre NATO-allierte, de vi har sikkerhetspolitisk samarbeid med, altså likesinnede land, tenke disse forsyningslinjene, og også kanskje er villige til å
beholde noen verdikjeder som vi ellers kanskje ville sourcet ut, eller sagt at det ikke lønnsomt å drive med, eller det skal vi ikke holde på med i Europa for eksempel. Det tror jeg vi skal gjøre. Men hvorfor, for meg virker det som at hvis man virkelig skal slå politisk mynt som, og virkelig grense til, skal vi si, hvis det er noe som heter positiv populisme. Populisme er så morsomt begrep, for det er sånn der opposisjon, hvem er det som kaller en andre populist da? Men det er bare å si sånn... Det er greit sånn, å være, prøve å være litt populær da, hvertfall. Ja, det tror jeg politikere har skjønt at det er en fordel da. Ja, har vi det egentlig, det ser ikke sånn ut på målingene, men det er et annet tema. Ja, ja, ikke sant? Det kommer vi til. Så det, men hvorfor ikke gå til valg da? Jo, jeg tror det ville vært veldig, veldig populært å gå til valg, bare sånn, målet her, at vi skal få en, for nå har vi en selvforsyningsgrad under 50%. No, altså de verste, altså Anders Nordstad, Mark Holby, mener vi ligger ned på 30-tallet, så er det jo liksom, kan man jo, måten man regner det på da, men under 50%, la oss si da. Er det ikke, ikke vært et utrolig valgløft å bare si sånn, vi skal ha en veldig, veldig mye høyere selvforsyningsgrad i Norge, vi skal opp på 60-70%, og det kommer til å skje de neste 4 årene med meg. Ja, men kanskje det er det som skal få oss tilbake igjen. Det er i hvert fall et tema å diskutere. Men det kommer jo med mange motforestillinger det også. Da. Altså, vi har jo ja, men så koster hva det koster. Hvis det er vi skal opp på 76, ja. Hvordan kommer vi dit? Men nå har vi for eksempel besluttet at vi skal bygge beredskapslager for korn. Mm. Og vi skal bruke en del midler på det. Ikke fryktelig mye, liksom. Det vil ikke gjøre at vi kan spise korn i 100 år, men det er med tanke på beredskap. Og vi fjernet jo for mange år siden disse kornlagrene og sa at dette kan vi importere og handle, og det går fint og sånn, og nå gjør vi det. Men du, verden, jeg får også høre at det er veldig gammeldags, det er reversering, dette er disse nostalgiske Arbeiderpartiet-Senterpartiet som liksom skal tilbake til en tid der vi hadde lager med korn og sånn. Mm. Så der kommer motforestillingene veldig, veldig fort. Så det å være politiker i dag, det er ikke så fryktelig enkelt, for du må på en måte stå for noe, mene noe, ville noe, ta beslutning, men også da forsvare den. For det er veldig lett i Norge å hoppe på med motforestillinger. Hvorfor skal vi bruke penger på det? Hvorfor skal vi bruke penger på det grønne skiftet? Hvorfor er det poeng å omstille økonomien vår? Kan vi ikke bare håpe at alle disse tingene ikke skjer? Litt det vi har snakket om nå. Sånn at, jeg tror det handler litt om sånn bevisstgjøring og kunnskap også blant folk, og sier, ja, det vil koste noen penger å ha beredskapslagret for korn, men det er forbannet meg krig i Europa, vi har en gær nabo i Russland, liksom. Norge må inn til fastlegen sin og få vite at de er feite. Og fastlegen må si, du er bitt litt feit, nå må vi gjøre dette for å få orden på dette igjen. Og det er sånn, fordi vi har ikke trengt å ha de her kornlagerne og selvforsyningen, og så vi ser bare, ok, og energikrise, ikke sant? Altså, hvis alt faller ned og vi plutselig står for oss selv, at vi ikke har noen, eller en liten gruppe med allierte, så må vi jo ha den energien til oss selv, og vi må ha maten for oss selv. Så det er liksom de grunnleggende tingene som vi burde, som vi har liksom aldri tenkt har vært et problem, men det mye ligger i korten at det kommer til å bli et problem. Og det er jo det kanskje første tingen vi må passe på er, har vi strøm, og har vi mat? Ja, og da er vi også over på landbrukspolitikken selvfølgelig. Det er jo noen som stiller spørsmål, hvorfor skal vi subsidiere norsk landbruksproduksjon når det er mye billigere å importere det? Men vi er jo tilbake til det samme da. Skal vi være villige til å betale en investering? Må vi se krisen komme og liksom lande i fanget på oss litt sånn som... Da er du for sent da. Ja, men det er akkurat som når pasienten kommer inn til legen og så bare sånn, hvis du fortsetter med dette her, så kommer du til å få kreft, så kommer du til å dø. Mm. Og det er den beskjeden, det virker sånn, vi må stå i krisen før vi sånn, oi faen, nå må vi faktisk få i gang selvforsyningen vår. Vi må liksom ta vare på, liksom, nå må vi faktisk beskytte energien vår. Jeg er enig med deg, dette tror jeg vi er veldig enige om, men igjen, da må vi, igjen, helt konkret når det kommer ned til politikk. For det er folk som har vært hos deg, og andre steder, og som uttaler seg i debatten, synes det er helt idiotisk å subsidiere norsk landbruksproduksjon. Ja, ja. Ikke sant? Det er jo helt for det bruker vi jo penger på. Men da poenget, men det er en investering i trygg, sunn, bærekraftig matproduksjon, og beredskap og selvforsyning. Ja. Så det er liksom det der at det er en gratis lunsj å tro at vi bare liksom, ingenting koster noe i vårt samfunn, eller at bare noen andre skal fikse det liksom. Vi kan bette på det, men tar vi den sjansen? Men er vi pro at vi skal opp på 60-70% selvforsyning i Norge? Jeg er enig med deg at vi bør ha mer selvforsyning i Norge. Nå har jo du liksom gitt, men nå hører jo alle lytterne dette da, så nå hører også de andre partiene dette, så nå får vi ikke gjelde sånne ideer, kanskje det er dette vi liksom nå skal, men vet du hva, det har jeg lyst til å finne ut av, hva som kan være realistisk, og så har jeg lyst til å snakke med deg om det senere, da får jeg sikkert ikke komme tilbake til podcasten, men det kan du og jeg ta en pils og prate om på privaten, og så og mer, for det er faktisk et veldig viktig tema å diskutere. Altså du kan, potensielt alle partiene der ute nå, kan ta denne her, for Senterpartiet har det jo som sin ting, men jeg vet ikke hvor tydelig de er på det, men altså, dette her er sånn, et sånt punkt man kan vinne med hearts and minds, tror jeg. Ja, vi får se hvem som hører på podcasten først nå da, og så klart, så må vi bare huske på, vi skal også handle, og vi skal også ha
arbeidsdeling, det ikke liksom enten eller, men jeg tror, og det var du som brakte tema på banen, og jeg var glad du gjør det, for jeg synes det er et viktig tema, og folk bør diskutere det, og jeg tror at vi må nå som rette opp balansen litt, og gå litt mer i retning av, tenke mer selvforsyning, mer kontroll på verdikjeder, og samarbeid blant likesinnede land for å få det til. Så for å komme opp på sånn høy selvforsyningsgrad, hva er problemene der da? Må vi gå det på akkord med det grønne skiftet på et eller annet vis? Nei. Det er jo egentlig bare at man er villig til å betale for det. Ja. Og det handler jo da som sagt både om hvor mye matproduksjon skal vi ha i Norge. Mm. Når det gjelder sjømatnæringen, så er det jo i stor grad et spørsmål som sagt av import av fôr. Der har vi nå satt i gang et forskningsprosjekt, en mission-prosjekt, som ser på bærekraftig fôrproduksjon i Norge. Mm-hmm. Der ligger det faktisk noen muligheter i det grønne skiftet. Da. Finnfjord smelteverk, sånn klassisk, tradisjonsrik, lønnsom industribedrift, smelteverk, energiintensivt i Troms. Mm. De gjør nå et samarbeid med Universitetet i Tromsø, fremragende internasjonale forskere, for å se på om vi kan fange karbon fra smelteprosessen, og bruke det karbonet i produksjon av alger, som igjen kan bli biologisk fôr til laksen vi har i merdene våre. Da kan vi både ta ned utslipp, vi kan skape mer fôr, som vi slipper å importere fra Brasil, og vi vil øke selvforsyningsgraden vår. Jeg er teknologioptimist, jeg tror på fremtiden, jeg tror at vi kan bygge mye smartere og bedre, og vi må liksom tro på å slippe løs kreativiteten og innovasjonskraften som ligger i samfunnet vårt, og så må vi være villige til å knuse et par egg, fordi alle disse prosjektene kommer ikke til å lykkes, men igjen, prisen å bare lene seg tilbake og si nei til alt, og vil ikke noen ting, det er mye dummere. Det høres ut som, skal vi gjøre laksen karnivor igjen? Det er jo veldig god nyheter da. Ja, ja. Ja, for det er jo problemet med at laksen er jo ikke karnivor lenger, den spiser av jævla soya-greiene, ikke sant? Så det blir jo bleik og syk og hele pakka. Så hvis vi kan, hvis de algene defineres, det er vel, det må jo være at laksen får en sunnere kost. Ja, det kan også være, og vi kan produsere det selv, som sagt. Men det er ikke sånn, dette kan vi ikke gjøre i morgen, dette er på et forskningsstadie. Nei, faen det. Det er på utvikling og innovasjon, men kanskje i løpet av 5-10 år så har vi det, og da har vi slått flere fluer i en smekk samtidig. Vi kanskje putter litt av havvindpengene inn i det greiene der. Vi har, jeg tror vi skal ha risikoavlaste havvindprosjektene med 23 milliarder over mange år, og vi tjente 1000 milliarder ekstra på olje og gass i fjor, så vi har kapital i Norge. Nei, bare et litt innspill her, altså. Litt innspill. Ja, da, men vet du hvor lenge varer Norges matvarelagre hvis grensene stenges eller krisen inntreffer? Vi har, Norsk matvarebeidskap er, det går ikke an å svare på det på en dag, for det er helt avhengig av hvilke varer vi snakker om, hvor i landet, hvilke forsyningslinjer som stopper opp. Men vi har god matvarebeidskap i den forstand at grossisten og kjedene har jo store lagre, og vi har også alternative forsyningslinjer, så hvis en stopper opp, så kan vi erstatte med en annen, og en tredje, og en fjerde, og en femte. Og så har vi jo i tillegg beredskapslagre for mat. Det er ikke veldig svære, men det er beredskapslagre, og det er jo selvfølgelig også en diskusjon, skal de være høyere eller lavere? Vi har også beredskapslagre for drivstoff, for eksempel. Mm. Men hva er et beredskapslager for mat? Hvordan ser det ut? Hvor er det, og hva inneholder det? Ja, det kan jeg ikke snakke så mye om, for det er mange som hører på denne podcasten, og det skal de ikke vite, men folk kan være trygge på at det er det planer for. Ok, så la oss droppe geografien da, men som bare inneholder da. Det er, hold på å si, næringsinnhold. Kan du ikke være mer spesifikk? Jeg kan ikke si hva vi har på lager og hvor vi har det på lager. Nei, hvor skjønner jeg, men det er altså hva vi har på lager. Nei, det er proviant til kortere perioder for en andel av befolkningen, og som til seg hører og seg bør, spredt utover flere steder. Men det er ikke der hovedberedskapen i norsk matvareberedskap ligger. Den ligger først og fremst i det samarbeidet som er med matvareaktørene. Og vi fikk jo testet under pandemien, da, husk det, for der stoppet jo en del opp, og det var jo litt sånn antydning til hamstring i starten, og alle husker dopapir og litt sånn forskjellig, men du verden hvordan næringen jobbet for å komme på beina igjen, og gjennom hele pandemien så hadde vi jo stabile leveranser av matvarer. Men spørsmål fra toppen og huer nå, at vi har disse her proviantene, beredskapslagerne for mat og sånt, og finnes det noen programmer inne der som sier da at, ok, hvis det er, du sa at en andel av befolkningen, det var litt interessant. Ja. Fordi sånn, er det kommet til et punkt hvor du er bare sånn, nå skal dere høre, dette her er beredskapsland, dere over 70, sorry, dere får ikke mat. Her blir det, vi må prioritere barna, og de som passer på barna. Alle andre, det er for
finne noe i sjøen eller Nei, vi skal ikke det. Altså igjen da, vi har akkurat fått vurdert et eksternt, norsk matvareberedskap er god. Og så er jo selvforsyningsgraden ikke veldig høy, men en del ting er vi jo selvforsynt på kjøttproduksjon, deler av grønnsaksproduksjon, karbohydrater. Det er jo veldig mange ting vi lager selv. Mm. Og så må vi prøve å planlegge for ulike scenarier, og de kan jo være mer ille enn et annet scenarie. Og vi, klart, oss som regjering, vi snakker mer om dette nå enn før. Igjen fordi det er krig i Europa, og det viser at det er sårbart, men også fordi vi får jo advarsler. Det er bare til å høre på Jens sine taler som NATO-sjef, det er hvordan sikkerhetspolitiske situasjonen i verden har endret seg, så vi kan ikke være naive i møte på dette. Men det er veldig viktig for å understreke at folk kan være trygge på at dette er tenkt på, det er planer for det, og de planene er også forsterket. Mm. Så det er ikke noe prioriteringsrekkefølge på hvem som får... Vi skal ikke komme dit, nei. Nei. Før krisen inntreffer. Da er det sånn, det er sånn, man vet aldri som helt, man har en plan, var det her Mike Tyson-sitatet, at alle har en plan helt til de blir slått i trynet? Ja, det var det da, men vi får være forberedt på å bli slått både her og der, og en og to og tre ganger, tror jeg. Du, jeg vil hoppe litt tilbake inn til vår advokatfirma Haring og Mogstad, holdt jeg på å si. Denne her... Økonomene, ja. Økonomene. Jeg synes det var helt så morsomt advokat du og det her, men de økonomer, det er kanskje viktig å si, for nå har jeg tøyset så mye med at vi må huske å si at de er økonomer. Men i denne her, frem og tilbake med denne diskusjonen du hadde om aktiv næringspolitikk, så mente du at de hadde da misforstått regjeringens næringspolitikk. Og da tenkte jeg at vi kan bringe oss det litt inn på det privatkapitaldelen av diskusjonen her. Ja, ja. Og du har jo sagt da at du ramset på et par forskjellige ting, hva du mente at de hadde misforstått med at de snakker om at aktiv næringspolitikk, det motiverer jo og stimulerer veldig til tilkaringsvirksomhet, altså som det snakket vi egentlig litt om i starten, at det kan stimulere til at man stikker hånda ned i honningkrukka og så videre, men mer til det her at du også sa sånn at regjeringen mener at vi skal mobilisere mest mulig privat kapital til lønnsomme investeringer, det er det du har sagt her hele dag også. Men skjer det egentlig nå? Altså er hvor altså 6 av 10 kroner går gjennom staten, og der staten blir større og større og større, og flere entreprenører, gründere, virker som å gå gjennom staten og støtteordninger for å sette i gang ting, for det er for det risikabelt. Altså hva, er de inne på noe her? At ting dreier seg mer og mer statsledning, og at det er mindre og mindre privat kapital? Spørsmålene de reiser har jeg jo så i debatt, for jeg var jo i Economics-debatt med en av dem, og egentlig berømmet, og synes det er veldig bra at vi snakker om, og at folk er kritiske til politikken og sånt, det er bare fint, for det er, vi lever i en demokrati, og det er kjempeviktig at ulike stemmer blir hørt. Mm. Men misforståelsen mener jeg ligger litt i det at premisset for den debatten høres ut til å være at det er enorme mengder statlig kapital som går inn i ulønnsomme næringer. Og derfor kommer jeg tilbake til dette batterieksempelet, for jeg har jo hørt det også, og som det står i Finansavisen av og til, at liksom det vi pøser ut penger til batterifabrikker, nei, vi har gitt noen 100 millioner i tilskudd, og så har private kapitalere investert 18 milliarder av sine egne penger. Og da er det liksom denne debatten at det må ikke bli sånn at samfunnsøkonomer og andre blir så opptatt av å være mot batteriindustrien, at de går i den fellen de mener andre gjør, nemlig ved å plutselig bli en overdommer og vite mer enn private investorer på hva som er lønnsomt og ikke lønnsomt. Det var poenget mitt med det, så vi må ha litt edruelighet og fakta i hva staten faktisk bidrar med. Og så er det et annet poeng som ikke de har tatt opp i kronikken, men som du tar opp, og det synes jeg er bra å snakke om, for du sier at offentlig sektor blåses opp, veldig mye av oljeformuen går inn i offentlig sektor, og det er riktig. Vi har en stor offentlig sektor, og vi har en høyere andel av vårt bruttonasjonalprodukt i offentlig sektor enn en del andre land. Det er blant annet fordi vi har en veldig omfattende velferdsstat, omfordeler. Den bidrar jo også til høy verdiskaping i økonomien, fordi folk tør å kaste seg ut i nye eventyr og utfordringer og innovere, og går det til helvete, så kan man starte opp igjen, og du risikerer ikke å miste helseforsikringen til ungene dine eller skoleplassen til barna dine. Så den samfunnsmodellen kan jo på papiret se kostbar ut, men den bidrar jo også til veldig høy produktivitet og høy verdiskaping i økonomien. Det har vi bevist gjennom 50 år. Men vi må være obs på offentlig pengebruk. Og vi er det. Jeg mener vi må snakke mer om å fornye og forsterke og forbedre offentlig sektor, digitalisere offentlig sektor, være opptatt av at vi løser oppgavene effektivt i offentlig sektor, avbyråkratisere der vi kan avbyråkratisere, flytte teite skjemaer og idiotiske regler som bare bidrar til verdiskapingstap. Der er det masse å gjøre fortsatt. Men den underliggende veksten i offentlige budsjetter,
med Trygve Slagsvold Vedum som finansminister er vesentlig lavere enn hva med Jan Tore Sanner og Siv Jensen. Ja, det er fakta, det kan bare se statsbudsjettet. Ja, men det er sånn helt uavhengig av hvem som sitter i regjering, så er det det poenget og problemet at det kanskje, ja, det, den regjeringen hevet så mye prosent i forhold til den prosent, men poenget er jo at de statsbudsjettene, uansett hvem som sitter i regjering, så eser jo det greiene der ut, for hver, uansett hvem som sitter der. Og det er det som er det, sånn der, det apolitiske liksom, bekymringen her, at uansett hvem som sitter i regjering og styrer, så virker det som at man kappes om å øke de offentlige budsjettene. Det er ingen som tar ordet for å kutte noe. Nei, men det bør vi snakke om. Men det er ikke helt riktig det heller. Fordi at det, i 2013, da Jens gikk av og Erna tok over, så var den offentlige andelen av bruttonasjonalprodukt om lag 57%. Så steg den hvert eneste år med Erna. Og nå er ikke hun her for å forsvare seg, men hvis folk ikke stoler på meg, så kan de bare gå inn på Finansdepartementets nettsider og lese i nasjonalbudsjettene, så ser de denne kurven. Og så gikk den selvfølgelig veldig høyt opp under pandemien, for da var det mye stimulansetiltak opp i 62%. Nå har den falt med oss i regjering. Så det er ikke helt riktig å si det heller. Det er forskjeller i prioriteringene, både når det gjelder offentlig pengebruk som andel av BNP, men også den underliggende veksten, altså det vil si hvor mye styrker du faktisk offentlig sektor på bekostning av eventuell privat sektor, sett utover de kostnadsøkningene som er i samfunnet. Og jeg vil i hvert fall jobbe for og er opptatt av at vi må ha en strømlinjeform av effektiv offentlig sektor. Vi kan ikke bare ese opp budsjettene, fortsette å putte mer og mer inn. Vi må jobbe smart. Nei, men vi må jobbe smart. Det som skjer, altså, med det med Arbeiderpartiet har vel aldri gått til valg på at nå skal vi få en mindre stat. Altså, på at, eller nå skal vi skal slanke offentlig sektor. Altså, ingen politiker har jo sagt det. Nei, jo, Jens som statsminister sa vi skal fornye, forsterke og forbedre ja, offentlig sektor. Ja, men det er veldig fint. Men på at om slanke er noen som brukte ordet som bare at vi skal nå har vi staten nådd en smertegrense på en måte, hvor mange som jobber der, hvor mange penger som går gjennom staten og så videre. Det er 6 av 10 kroner, så mange som jobber i staten, og så hvor går grensen da? Til slutt så skal alle jobbe i staten da, som sistene sier, liksom, altså det, hvor går grensen her? Hvor stort skal staten bli? Ja, nei, du kan ta den debatten, men alle skal selvfølgelig ikke jobbe i staten, men vi må jo også være litt edruelige i den forstand at la oss se, kan vi løse ting smartere i offentlig sektor, så bør vi absolutt gjøre det, spare der vi kan. Og så skal det være gode, godt betalte jobber og ordning og reda og alt sånt. Men, og folk skal ha gode jobber. Men der kan vi gjøre en ting. Men så må vi huske på at vi har noen store demografiske utfordringer. Nordmenn får for lite unger, ut og få kids, lag barn dere i helga, for de som skal jobbe på denne helga. Vi får for lite barn. Og det betyr at befolkningen blir stadig eldre. Mm. Det betyr det er en mindre andel av oss som er i jobb, som skal betale for tjenester, også for en aldrende befolkning. Mm. Det er ikke noe alternativ å ikke gjøre det, det må vi gjøre. Ja. Så spørsmålet, kan vi også ta i bruk velferdsteknologi, helseteknologi, smarte apper, kunstig intelligens, roboter, kan vi gjøre ting også innenfor eldreomsorgen, som gjør at folk kan bo hjemme lenger? Vi får smartere bruke ressursene? Ja, gjerne, men det vil koste penger, og vi kan ikke si til de som nå blir eldre at vi er verdens rikeste nasjon, og vi har bygget fantastisk velstand, og dere har vært med å bygge vårt land, men nå har vi ikke råd til å ta vare på dere, liksom. Så det må vi bare liksom erkjenne at det skjer, så det vil være behov for en velferdsstat, en rettferdig velferdsstat. Folk skal ikke stå med lua i hånda i vårt land. Det er grunnen til at jeg er sosialdemokrat. Jeg tror veldig på samfunnet med små forskjeller. Og det tror jeg er bra for næringslivet, for det bidrar til omstillingsevne også blant bedriftene våre. Så det å si at det liksom nå er den toppen nådd, eller nå er det ikke rom for mer, det går ikke. Men det å hele tiden jage forbedringer og effektiviseringer, ja, det synes jeg alle partier skal ta mer ansvar for, også oss i Arbeiderpartiet. Ja, og en flott politisk tale der. Ja, hvis du hørte, så var det veldig selvkritisk da, fordi vi bør gjøre mer. Jeg synes ikke vi er gode nok på dette. Ja, jeg synes vi skal snakke om det mer, jeg synes vi skal gjøre det mer. Men du er som en god vokalist, altså, du snakker i et tonefall sånn at du avslutter, du har sånn, det er en nydelig rytme. Egentlig går jeg på kurs for å snakke saktere, men det går veldig dårlig. Det går dårlig. Ja. Men det er jo sånn, enhver oppegående politiker, og det er sånn der, vi får ikke åpenbart ikke gjort noe med det, for Erna har prøvd, og vi vet jo at det her, det største problemet med samfunnet, at vi ikke lager nok barn, til syvende og sist går vi dette her til helvete. Altså, det sier seg selv, kulturen, samfunnet, og jeg skal ikke dra så langt til å si sivilisasjonen, men ting, de ordningene og de systemene vi har nå, kommer ikke til å fungere hvis dette fortsetter. Og det er sånn, det er jo det er en merkelig trussel, det med fødselsraten, at du bekymrer deg. Altså, tenker du, ja. Og hva skal du gjøre da? Altså, jeg husker sist da jeg jobbet som politisk rådgiver i Næringsdepartementet under Stoltenberg-regjeringen, så hadde vi også sånne fremskrivninger på demografi.
Og da sa vi at, og heldigvis har vi høyere fødselsrater enn sånn Frankrike og Spania og Italia og sånn. Ja, altså det. Men vet du hva? Ja. Nå har det gått 10 år bare. Ja. Og nå er vi nesten der de er. Yes. Så det har jo skjedd noe åpenbart. Og så er spørsmålet da, hva skal til for å få opp lysten til å lage barn? Eller jeg tror lysten til å lage barn er lage dem, tror jeg. Mm. Men å få dem. Hva gjør vi? Er det tidsklemme? Er det utdanningsnivå? Er det press? Er det stress? Er det usikkerhet for fremtiden? Er det ordningen? Altså, hva er det for noe? Skulle vi prøve med penger først? Bare se hvordan det går. Ja, men helt seriøst, skulle vi prøve med penger først? Hva var det som sa det? Var det han, Chase Alexander Jordal, som foreslo at, jo, at for hvert barn du får, jo mindre skatt, altså jo mer skattekutt får du. Ja. Altså så enkelt det. Skal vi se om det funker først? Det kunne jo vært noe å få noen til å regne på. 4 barn, 5 barn, 0 inntektsskatt. Ja, men samfunnsøkonomisk er det jo interessant, for hvis de 4 kidsa da kommer inn i verdiskapende arbeid som bidrar til å bygge en større kake i økonomien vår, så kan det være at det lønner seg. Og så er det et annet tema da, og det er jo klart det er litt kontroversielt, men det er jo også arbeidsinnvandring. Hva gjør vi hvis ikke vi er nok nordmenn til å løse oppgavene? Vi har et arbeidsmarked i EØS, vi har jo sånn restriktiv innvandringspolitikk ellers, men ja. Er det andre land som har kompetente folk som kan være med å bygge Norge og integrere seg i Norge og lære seg norsk og være med å bygge vårt samfunn? Er vi åpne eller villige for det? Jeg vet ikke. I rolige tider så er det jo sånn, vi kommer til å merke at hvis grensen stenges ned, at vi får et eller annet som gjør at den østeuropeiske arbeidskraften ikke er brukende lenger, eller at det er en pandemi, eller om det er krig, eller whatever, så er det sånn at plutselig, hva faen skal vi gjøre de tingene? Kanskje vi skal begynne å utdanne litt anleggsarbeidere igjen? Kanskje vi skal begynne å lage litt, trenger vi litt mer handyman her i Norge? Ja, det gjør vi, og det er jo veldig gledelig, at for nå er det heldigvis flere som velger yrkesfag, men ja, det er rett. Men du har bra poeng der også, fordi husk at veldig mange av EØS-arbeidsinnvandrerne, de dro hjem i pandemien, og de har ikke kommet tilbake igjen. Sånn at veldig mange næringer i Norge nå, jeg tror stort sett alle bedrifter jeg møter, det vil si nå er det ruskete tider i bygg og anlegg, det bekymrer meg litt. Det er veldig nedbremsing i ny boligbygging og mye annet, så vi må være obs på det som skjer i bygg og anlegg nå. Mm. Men stort sett utover det, så skriker alle bedriftene etter arbeidskraft. Det er ikke folk å oppdrive, og det bremser på en måte utviklingen vår. Mm. Og det er fordi at en del reiste hjem og kom ikke tilbake igjen, og fordi at det er for få jobb i Norge også. Og så må vi jo da erkjenne en ting til, og det er at vi har lav arbeidsledighet, nei, 1,8-1,9%. Vi anslår at den skal ligge på 2% neste år, så selv med usikre tider så vil ledigheten være veldig, veldig lav. Og bare etter vi kom i regjering, så er 130 000 flere nordmenn kommet til jobb. Det har aldri vært flere som jobber i Norge, og nesten alle i privat sektor av de nye. Så det er kjempebra. Inn i privat lønnsomt. Nesten alle i privat sektor? Ja, jeg tror altså 130 000 flere har kommet i jobb, mens Jonas var statsminister. Jeg tror 115 000 er i privat sektor. Og det er veldig bra. Jeg synes næringsministeren er helt topp, kan jeg underskrive. Men det var ikke det som var poenget å skryte av at det har gått bra, for det er først og fremst fordi bedriftene rekrutterer, og litt fordi den økonomiske politikken til regjeringen funker også. Da. Vi får litt ære når vi får så mye PS ellers. Men poenget var ikke det. Poenget var at fortsatt er det jo flere hundre tusen nordmenn som er helt utenfor arbeid. Og jeg mener jo som sosialdemokrat at de som ikke kan jobbe av ulike grunner må ha et ordentlig velferdssystem og sosial sikkerhetsnett, og vi må fange opp folk. Mm. Men jeg må jo si at jeg møter også en del folk som er støtt ut av arbeidslivet, som kanskje har hull i CV-en, kanskje har de feil utdanning, kanskje har de hatt rusproblemer, psykisk uhelse, gjør at de har kommet seg utenfor, og de kommer seg ikke inn i arbeid igjen. Så kanskje har vi laget et arbeidsmarked som er litt vel A4 også, hvor det er litt for stivbeint til krav, litt for vanskelig å være annerledes. Kanskje skulle vi akseptert mer annerledeshet, at det er greit å ikke kunne jobbe helt, men du kan jobbe delt, og det er bedre enn å ikke jobbe noen ting. Mm. Kanskje tillatt mer sånn, du sa, trenger vi flere handyman, altså mer sånn realkompetanse. Om ikke du har papirer på alt, men du er flink og nevenyttig, kan vi finne arbeidsoppgaver for dem, som er verdiskapende og lønnsomme. For hadde vi fått flere inn i arbeid, så ville vi hatt mye større handlingsrom over statsbudsjettet. Det ville vært veldig viktig for den enkelte som fikk oppleve tilhørighet og mestring og fellesskap og den selvfølelsen av å være med å bygge. Ja, ja, ja. Og det ville løst en arbeidsmarkedsutfordring for bedriftene våre. Men tilbake da til dette punktet her. Vi skal mobilisere mest mulig privat kapital til lønnsomme investeringer. Er det ikke da, altså da ville jo hjulpet å ha veldig mye mer norsk kapital av folk som er villige til å ta risiko, som har dette entreprenørgenet i seg, gründere. Ja, hei, ja. Og det er,
Det er ingen spøk å starte sitt eget selskap i Norge. I forhold til, la oss ta USA som prakteksempel, da, som typ at det er veldig brutalt i alle steder i Vesten og hele verden å starte bedrifter, men i Norge så er det jo, det er ikke spesielt innbydende, med mindre du er liksom, har en liten hånd nede i honningkroka og har en liten tilkaringsvirksomhet inne i sjappa, så er det jævlig vanskelig å lykkes med å starte et firma, og det er heldigvis ikke det skambelagte aspektet som du ser i Asia, at hvis du mislykkes en gang, så er du ferdig, og, og hele pakket, det har vi heldigvis ikke her, men det er utrolig lite insentiver for å gå ut av det trygge arbeidslivet, og lage noe selv, alt fra skatteordninger til sykelønn, til rettigheter. Ja. Hvorfor kan vi ikke bare virkelig ta den først, altså bare hvorfor ikke gjøre det mye lettere å lage bedrifter og lykkes og så komme over den vanskelige kneika, for det er jo de fleste gründere er vel sånn i på min alder, på midten av 40-årene når de lykkes og får det til. Og mange går på trynet 2-3 ganger før de gjør det kickass bra, og det må vi også heie fram. Ja, og det er jo, ikke sant, og det er jo litt av liksom, på en natur som skal det være også, men det er veldig høy grad som mislykkes med sånn, som punkt A, og så tar vi så punkt B etterpå liksom det her med disse industrifamilien, magnatene, milliardærene kommer til. Ja. Men hvorfor ikke gjøre det lettere for å skape flere gründere og få folk til å ta sjansen og skape noe? Fordi, jo, men jeg svarer ja. Jeg vil gjøre det. Jeg har vært med å bygge opp en vekstbedrift selv, og jeg vet hvor gøy det er, men jeg vet hvor sinnssykt hardt arbeid det er, og hvor mye det krever, og du må være villig til å ta risiko, du må være villig til å satse alt du eier og har og få det til. Ja. Og jeg synes ikke vi som samfunn er flinke nok til å erkjenne den verdien og snakke det om. Men så må jeg jo bare liksom, ta deg litt da. Ja, for du sa en ting nå. Nå sa du det at det er veldig vanskelig å lykkes med mindre du har hånda inn i honningkroka. Det er veldig stigmatiserende det du sa der. Ja, men jeg sier fordi, det, altså, det er jo... Og jeg vet du er spissformulert, men det du egentlig sier nå er at gründere i Norge som lykkes gjør det fordi at de nærmest driver shady business og tar skattepenger. Så vi må ikke snakke om jobbskapere på den måten der. De aller, aller fleste gründere som lykkes, de gjør det fordi at de selv får det til og de savner privatkapital. Det er ikke fordi at staten hjelper dem så fryktelig mye hele tiden. Staten hjelper litt til, men de klarer det liksom selv. Så er jeg enig med deg at, ja, og jeg har sagt også, jeg mener Norge må ha som ambisjon at vi skal være verdens beste land å starte bedriftig og drive bedriftig. Og det er ganske godt i Norge. Det etableres nå ca. 6000 bedrifter hver eneste måned, så det er høy etableringsrate. Men hvorfor blir det ikke flere unicorns i Norge? Altså enhjørninger som blir verdsatt i 1 milliard dollar. Vi har noen av dem, men veldig få. Andre land har jo mange flere. Er det fordi det er noe galt med kapitalmarkedene, eller er det kanskje fordi vi har litt mye jantelov? At det der å si at jeg skal bli størst i verden, jeg skal bygge et selskap som kommer bare til å bli verdsatt til helt sinnssykt mye penger, og bli rik på det liksom, gå globalt og bli megasvær, er det sosialt akseptert å si i Norge? Ja. Eller møter du da litt sånn at, å ja, vi får se hvordan det går, og det var noe litt stormannsgalskap og sånn tanke. Ja. Altså, jeg mener vi må skape en kultur der det å si at vi skal lykkes, det er kult å skape verdier, det er bra å tjene penger, at bedrifter går med overskudd er gull liksom, vi må snakke det opp, vi gjør det i idretten, han er fyren men vi gjør det nå. Ikke på bedriftene. Han driver og stresser med at vi har 10 minutter igjen her nå, så det er sånn der, så ja, så vi skal bare, til det da, så er sånn, ja, kulturen er helt klart, altså det kan vi helt sikkert, men den kulturen, det er vanskelig å endre som kultur på kort sikt, da, men det er jo den insentivbiten da, kan vi bare gjøre det litt lettere for gründere å starte opp, og gjøre at de kommer seg over de første andre året, for eksempel. Jo, og, kan vi ikke gjøre det da? Jo, vi kan det, og da må vi se på det flere ting. Da vi har en opsjonsskatteordning, den har gründere sagt at vi kanskje bør forbedre, det kan vi diskutere. Mm. Kan selvfølgelig se på skatter og avgifter og hvordan det fremmer vekst, absolutt. Og så kommer vi litt tilbake til disse ordningene da. Vi har lagt om oppstartsfinansieringen i Innovasjon Norge, sånn at er du nå sånn skikkelig bra å hente privatkapital, så er det et trinn til, sånn at staten kan være med deg et løp til. Jeg har styrket kapitalvirkemidlene, for eksempel Investinor, som innebærer at hvis du er gründer og kan bevise at du henter inn privat kapital, så kan staten matche den kapitalen. Det har en del gründere sagt er viktig, for når du er liksom i dødens dal på veien til å ta steget, så er det vanskelig å få privat kapital. Kan vi være med der? Ja, kanskje. Ja. Og så er det sosiale ordninger, som du sa, for du risikerer jo en del. Du har ikke mamma og pappa perm, og du har ikke sykeforsikringer, og det er liksom, det er noen ting du kan miste, og kanskje skal vi da også gjøre det litt enklere sosialt og trygt for gründerne å ta sjansen. Poenget mitt med det jeg sa med tilkaringsvirksomhet, at vi skal absolutt, synes jeg da, ikke ha noen type, eller i hvert fall ikke stimulere til å ha type gründere og entreprenører som er type rent-sikende entreprenører, som på en måte er
avhengig av et skal vi statlig støttet kretsløp, eller som for eksempel driver med utleievirksomhet, som liksom, altså det null verdiskapning i det. Det jo den biten der jeg mener, altså at du stikker liksom hånda ned i den honningkroka for at du avhengig av da, for at det skal gå rundt, at det altså, at ikke det egentlig skaper noe, at du bare, du henter ut fra de ordningene, fordi der du insentiveres å skape noe fordi ordningene er der. Mm. Det jo den biten jeg tenkte på som er litt problematisk. At liksom, men hva om du da... Pluss at du også blir stilt overfor krav når du går til Innovasjons-Norge, så vidt jeg har skjønt liksom, de forskjellige stedene, så er det så blir det også stilt diverse krav til hvordan du skal innrette, liksom, på at hvis du har en idé, hva slags produkt du skal lage, så er det også på til visse krav, altså det kan være i forhold til grønne skifte, i forhold til kjønnspolitikk og hele den pakka her. Så altså, det er jo ikke... Det, er jo, det blir jo et litt annet på en måte, produkt også når du må gå gjennom staten for å finansiere en idé. Da. Ja, det siste har jeg ikke hørt, for å være helt ærlig. Gründerne jeg møter, gründerpanel og andre, sånn, de pleier egentlig å skryte veldig av disse ordningene. Men du har jo rett i det at vi kan jo risikere, vi er jo litt tilbake til det vi begynte å snakke om, da, at man støtter prosjekter som viser seg å ikke være lønnsomme eller verdiskapende. Men du kan også risikere å støtte prosjekter som begynner i en garasje, en crazy idé som blir det nye Apple og Google og Spotify. Ja. Sånn at, er vi villige til å ta litt risiko også for å liksom dyrke frem de aller, aller beste, eller skal vi bare si at nei, fordi at det kan gå galt, så skal vi ikke gjøre noen ting? Og det er vel der vi kanskje da, jeg mener at ja, vi må være villige til å ta litt av den risikoen, men igjen, ikke mer enn det som er nødvendig. Det må være konkurranse om ordningene, det må være de beste som når igjennom, og vi må aldri endre prinsippet om at bedrifter skal drives for egen regning og risiko. Det betyr at det er privat kapital som må gå foran. Men du må spørre meg om Schweiz, for du hadde lyst til det. Ja, vi må ta to spørsmål til. Altså, ja. Jeg tror du må komme her alene en gang neste gang. Ja, jeg synes ikke det er strenge råd. Ja, men altså, jeg prater, jeg, så det vil dra meg ut. Det blir 5 timer neste gang. Ja, Schweiz. Altså, dette her er jo, dette kunne vi brukt en halv time på fort, men burde vi ikke ha liksom litt flere av disse industrifamiliene, magnatene, milliardærene, og prøve å få det hjem igjen. Nå snakker jeg nesten som om de skulle vært sånn tapte soldater. Du ble litt soft i stemmen, hørte jeg nå. Men bare, hvorfor sitter det så langt inne og sånn, at vi har åpenbart nådd en grense på at det er så mange som flytter og som reagerer på skattetrykket? Så kan man si kaller det grådige, eller de kan kalle det ditt og datt, men alt bunner jo ned i dette skattetrykket, og da gjerne formuesskatten. Hvorfor kan vi ikke insentivere i stedet for å si sånn, stikk, ha det, vi trenger det ikke, og heller prøve å få det hjem igjen, og få flere til å ikke stikke ut. Ja. Hvorfor kan vi ikke gjøre det? Hva er det som er problemet med å møte, skal vi si, de menneskene som faktisk sitter, ikke bare sitter med pengene, men som også er kanskje de mest erfarne, og dyktige menneskene til å sette i gang? Ja, det er ikke bare pengene, du har helt rett, de representerer masse annet også. Jeg blir lei meg hver gang jeg leser om en som flytter til Schweiz. SV gjør ikke det. Ja, men jeg blir lei meg for det. Ja, og det gjør hele regjeringen også, og det er fordi at vi ønsker at Norge skal være et godt land å bo i og investere i for alle. Mm. Vet du hva som er typisk norsk? Det er at Norge er land for jobbskaper og lønnsmottakere. Norge er land for de som jobber i privat sektor og offentlig sektor. Norge er landet for de som tjener masse penger og de som ikke tjener fullt så mye penger. Norge er landet for by og land og øst og vest og sør og nord. Og når noen på en måte da flytter bort eller ikke vil være med lenger, så gjør det meg litt trist. I det ligger det ikke noen kritikk eller moralisering av det valget. Det er mer bare en erkjennelse av at skulle gjerne sett at de var her. Mm. Så kan det være ulike grunner til at det er en 40-50-tall som har flyttet ut. Jeg kommer aldri til å sette noen merkelapp på dem, og jeg tar veldig sterk avstand fra det. Mm-hmm. Virkelig. Det er, vi snakker ikke sånn til jobbskapere. Absolutt ikke. Vi skal heie på og takke de som skaper verdier i vårt samfunn. Så kan det være ulike grunner til at man velger det. Vi kan enda snakke om justeringer i skattesystemet. Det har jeg også sagt, at har noen forslag til hvordan vi kan lage mer bedre formuebeskatning, så la oss snakke om det. Men det må være litt edruelighet i den debatten også. La meg ta et eksempel. Hvis du har 20 millioner i aksjeformue, så betalte du effektivt sett for 10 år siden 1,1% i formueskatt. I år betaler du 0,88% formueskatt. Så effektivt sett er formuesskatten lavere nå enn det var for 10 år siden, men den er høyere enn da Erna styrte, for vi gikk til valg på å sette den litt opp, blant annet på grunn av omfordeling og sosial rettferdighet, og så videre og så videre. Men det må være litt edruelighet, fordi Norge var ganske bra land for 10 år siden også, og nå fremstiller noen som at det liksom er sånn vanvittig skattesjokk, og at vi fullstendig har endret rammebetingelsene i et helt annet regime. Det er altså ikke riktig. Det synes jeg formuesskatten irriterer jo dritten ut av de som sitter med midlene. Altså, kan man ikke helt bare skattelegge utbytte og forbruk, og så kan pengene ligge i firma.
Er det, altså hvorfor tviholder man så mye og legger et sånt anker i debatt at formuesskatten skal være der? For det alltid der man tweaker på den formuesskatten. Ja. Hvorfor legger man anker på at hva skal vi med formuesskatten? Så alle skatter og avgifter har jo positive og negative sider, og hver skatt og avgift kan så påvirke verdiskapingen negativt, så et godt utformet skatt- og avgiftssystem bør jo ha minst mulig negative effekter på verdiskapingen. Noen har jo foreslått, kan vi fjerne formuesskatten og øke selskapsskatten i stedet for? Selskapsskatten er nå 22%, det er 6 prosentpoeng lavere enn da vi styrte sist. Og vi har ingen planer om å øke selskapsskatten. Men når jeg da spør skatteøkonomer og skatteeksperter og de som er eksperter på verdiskaping, ja, kunne det vært en idé å skru opp selskapsskatten pittelitt og ta ned formuesskatten, sier de, nei, det vil være mer negativt for norsk verdiskaping. Vi må jo høre på de rådene og argumentene også. Men som sagt, det går an å diskutere innretting av formuesskatten, grunnen til at den aldri har vært fjernet, selv når vi hadde 8 år med rent borgerlig flertall på Stortinget. Så er det fordi at fjerner du formuesskatten, så blir 27 000 nordmenn nullskattytere. Og det er veldig vanskelig å opprettholde en skattemoral der folk på de offentlige og private sektorer med store inntekter, mindre inntekter og middelsinntekter skal betale inntektsskatt, mens noen av de mest formuende ikke skal gjøre det. Det er en av hovedgrunnene til at vi har formuesskatten, det er også med tanke på omfordeling. Så er det noen sider med formuesskatten. Eier du et selskap og er i overskuddsposisjon, altså det er overskuddslikviditet i selskapet, og du kan ta ut utbytte og betale skatten, så er det ikke noe problem. Men hva skjer når du driver et selskap, og du kanskje er en gründer da, et selskap som har en relativt høy verdsettelse, men det er dårlig cashflow, du har ikke de pengene noe sted, hva gjør du da? Vel, da kan du risikere om at du vanner deg ut av det selskapet, eller hente penger et annet sted. Ja. Det mener jeg vi må kunne erkjenne at ja, det skjønner vi er en problemstilling med den skatten. La oss sette oss ned og se på, ok, er det muligheter å justere, tilpasse, forbedre, et eller annet? Men det å love å fjerne den skatten, det kommer ikke jeg til å gjøre, eller Arbeiderpartiet gjør, like lite som Erna Solberg kommer til å gjøre det, rett og slett fordi at det drar med seg mange andre problemer i stedet for, som vi ikke kan gjøre. Men kan du love meg, altså, for dette punktet her, her er det så mye ting jeg har lyst til å ta på og snakke om, men kan vi snakke videre om det neste gang, for eksempel? Kan vi sette opp det som et punkt? Altså, eller? Inviterer du meg nå en gang til? Jeg gjør for faktisk det. For det Volkan ved, det er altså en ære som jeg ikke trodde jeg skulle få oppleve. Nei, nå synes jeg du smisker fælt her. Det mener jeg seriøst, nå har vi preiket i 2 timer, og hvis du da inviterer meg til å komme igjen til 2 timer til, så sier jeg ja kort, her og nå. Jeg synes det, ja, men det er veldig hyggelig at du sier. Her og nå sier jeg ja takk til denne invitasjonen. Det er jeg veldig glad for å høre. Og da skal jeg også avslutte med en high note. Skal vi se, jeg får 5 minutter til, eller? Ja, det går fint. Han har gledet seg til å komme hit. Vi må jo gi han 5 minutter til. Det er jo. Se, de smiler pent. Det var morsomt med, dette var jo bare helt fra toppen av huet fra dagens, det var jo stod på forsiden av VG-en, jeg stod på Kiwi i dag, og at Torbjørn Berntsen har vært ute og skrevet bok og kliner til. Og vi har jo et helt, jeg har en hel side her med hvordan er stemningen av AP, tallene og liksom populariteten og hele pakken. Det skal vi droppe nå. Vi tar det neste gang. Det tar vi neste gang. Men han lanserte jo deg da som en av de 4 nye kandidatene til å ta over Arbeiderpartiet. Har du en partileder mann i magen? Nei, jeg har ingen planer om det. Jeg er utrolig glad og solgt over å være næringsminister. Jeg elsker jobben min. Det er stas å være nestleder i Arbeiderpartiet også. Og så har vi en lagkaptein, Jonas Gahr Støre, som er en fantastisk leder. Ja, men jeg håper at han kommer til å være partileder i veldig, veldig, veldig mange år til. Han er ekstremt hardt arbeidende, ja, han er kreativ, han er visionær. Det er ikke det vi snakker om. Han står imot så mange stormer, så yes. Tenk deg den lederegenskapen, og har vært i så mange utfordringer, og holde liksom kursen. Ja. JC, det er deg vi snakker om her, det er deg jeg lurer på. Hvis det sto mellom deg og Trond Giske, hadde du tatt jobben da? Jeg har ikke noen kommentar til, altså, det er fordi at det er ikke en aktuell problemstilling. Vi har en fantastisk partileder og statsminister, som står på for det norske folk hver eneste dag, og gjør en veldig god jobb. Jeg håper flere folk ser etter hvert også, jeg tror når vi nå får kontroll på inflasjonen. Ja. Rentene skal ned etter hvert. Folk ser at vi trygger landets grenser. Vi har kontroll i sikkerhetspolitikken i forhold til omstillingen. Ja. Så håper jeg at han får den kreden han virkelig fortjener. Jeg er litt sånn som han håpefulle tullingen i barn som prøver å sjekke opp en dame, og så får han ikke et helt tydelig nei. Så jeg hørte ikke et nei der, så det er et lite håp. Jeg tror jeg sa nei 2 ganger. Jeg hørte ikke et ordentlig nei. Produsenten nikker her. Jeg skal aldri bli partileder i Arbeiderpartiet. Nei, jeg vet ikke helt. Jeg tror det er sånne ting som kanskje må vokse litt på også, men det kan vi ta oss i neste runde da. Vi har mange temaer vi skal snakke om, og jeg gleder meg til å komme tilbake igjen, og tusen takk for gode og kritiske spørsmål. Det var morsomt. Litt annen samtale enn du trodde det skulle bli, eller? Ja, men det var veldig gøy. Ja, i like måte. Jeg synes det var kjempegøy det her. Det var enda gøyere. Det var bra vi ikke drakk noe alkohol, for da hadde du kanskje sklidt ut for min del da. Ja, vi får se. Men takk skal du ha.
Tusen takk for praten, og så ha en nydelig helg. Det samme til deg. Blir det tacofredag, eller? Nei, det blir rett på fylla nå. Å, jeg fylla, heldig grisen. Jeg skal reise til Finnmark i morgen tidlig. Representantskap i Finnmark Arbeiderparti. God tur. God tur. Kan bli full der også. Ja, tusen takk for at du har hørt på denne episoden av Wolfgang Wien Cut, som alltid er sponset av Comfy Balls, verdens mest komfortable boksershorts. De holder jo til ute i min egen kommune her i Bærum kommune. Jeg synes det veldig hyggelig med sånn kortreist samarbeid med da vår egen bokserprodusent Comfy Balls, som da ikke springer ut av en sånn idrettsutøver som skal gå sol og liksom ha et forretningseventyr og skal selge boksershortser. Dette her er et utgangspunkt i at vi vil lage en boksershorts som rett og slett var helt unik og tok vare på ballene på en helt ny måte som de andre boksershortsene ikke gjorde. Så det er et bittelite norsk industrieventyr det her med Comfy Balls, som jeg er veldig glad for at sponsorer den podcasten her, og det kan, du kan selvfølgelig gå inn på comfyballs.no, og så skriver du Wolfgang 15, så får du da en hyggelig liten rabatt på boksershorts der inne, hvis du da går inn på comfyballs.no og skriver Wolfgang 15.